NRK P13. Dette er Radioresepsjonen. Nå på NRK P13. 13. Radioresepsjonen. NRK P13. Ralalalalala. Det var Weezer med Buddy Holly her i Radioresepsjonen på NRK P13. Program 13 står det for. Hvis det er noen nylyttere som ikke vet hva den P-en står for, så er det program av uante årsaker. Jeg aner ikke hvorfor. Ja, man sa vel det før at da var det på en måte ikke Tora forresten. Hei Tora! Hei Tora! Hei Tora! Ikke... Hei Tora! Da var det ikke sånn hei, at... Hei, hei Bjørte, det er så hyggelig å se deg. Så hei til meg, Tora. Hei, hei Steiner. Sa... Nei, det gjorde jeg ikke. Hei, hei Steiner. Hei Tora. Hva var det du skulle si? Så var det at sett på et annet program og da ja. Var det ikke sånn at det var flust av programmer på hver kanal, så da kanskje det var mer naturlig å bruke ordet program om kanal da. Ja, nettopp, ja. For vi er jo en kanal, ikke sant? Ja. Vi er jo en ener i tre kanaler, eller en treer i en kanaler. Jeg tror jo fortsatt faren min kan komme til å si... Og moren din. Nei. Oh, nei. Nei, nå må du ikke blande de to. Nå må du ikke blande humoren og min virkelige far. Oh, nei, for når vi snakker om faren ved at mannen skal rase, oh, ja, sånn, ja. Så kan man si moren for at mannen skal rase. Da er det morsomt. Det var veldig godt. Men når jeg snakker om faren min, ja. Da snakker jeg ikke om moren min. Hei, Erik. Da snakker jeg om faren min. Ja, det var godt. Det var veldig godt forklart. Jeg tror han fortsatt kan slumpe til å si, hvis man sitter og ser på fjernsyn, og han sitter og ser på TV 2, en kanal han selvfølgelig hater, siden han er en ekte sagen, så sier han sett på Oslo. Og Oslo er da NRK 1. Men det er jo, jeg føler også at han sier det, jeg tror ikke det er så veldig overveid som jeg kanskje skal til, men jeg tenker at han sier det fordi ofte skal han se på Dagsrevyen, og det sendes fra Marienlyst, og det er her. Ja, sett på Oslo. Ikke moren vet ikke det. Nei, moren vet ikke det, nødvendigvis, men faren vår vet at Dagsrevyen sendes fra Oslo. Han er klok. Jeg tipper mutteren også vet at Dagsrevyen sendes fra Oslo. I hvert fall nå som gutta hennes har jobbet her i så mange år. Hør du har fått med seg det. Vi har sikkert sagt en gang på søndagsmiddag eller noe sånt. Tror du mamma og pappa er stolte av store? Jeg tror de er... Klart de er det. Må du slutte å svare? Du kan ikke svare på mine vegne. Det skal bli dårlig stemning. Klart, jeg er stolte. Jeg tror, som jeg registrerte da jeg var litt yngre, at de var nok begge stolte, men mutteren var litt skuffet over at hun hadde begynt å jobbe i NRK, for hun trodde ikke helt på det, hvis du skjønner. Alle de andre som jobbet i NRK respekterte hun veldig, Jarle Roheim Haakonsen, Einar Førde. Vi eksisterte jo ikke før vi var her. Nei, men sånne folk da, som hun så på som mer seriøse med arbeidere ja. Som har tatt en journalistutdanning, mens vi var hubba-bubba-folk som fikk lov å jobbe i NRK. Ja. Men i det vi fikk fast ansettelse, så begynte noen å ane at kanskje de faktisk har fått seg jobb i NRK på linje med Jarle Roheim Haakonsen og Einar Førde. Han har fått seg jobb i NRK. Men det er ikke sikker på om Sissel er klar over det, er det at det er faktisk flest hubba-bubba-folk i NRK. Ja. Men det tror jeg ikke. Det kommer hun aldri til å tro på. Nei, men, det er staten liksom. Ja, for det er altså så mye hubba-bubba-folk her i NRK. Enorme mengder. Man blir slått i bakken når man begynner å jobbe her. Og det er bare tilfeldig. Altså, det er som en sånn maskin på Tivoli som hvor du putter på noen mynter og så kommer du inn en sånn arm og så slipper den seg ned og så plukker den opp noen greier og så kanskje du får noe. Vi er tre hubba-bubba-folk som tilfeldigvis har blitt plukket opp av den armen. Ja, og så har vi Men Bjørte, tror du dine foreldre er stolte av deg? Vær helt ærlig. Ikke si sånn, ja, de er sikkert stolte av meg, jeg vet ikke, jeg, ja, ja. Men si ærlig om du tror at de er stolte. Jo, jeg tror at de er kjempestolte. Jeg tror sakte men sikkert så har de blitt mer og mer stolt av meg. Men flauhet og stolthet, kan det gå hånd i hånd? Kan det gå side om side oppover livets landvei? Skjønner du hva jeg mener? Altså, fordi jeg skjønner at de selvfølgelig er flau over deg også. Jeg, som jeg regner med våre foreldre her også, men tror du de er både flau, mest stolt eller mest flau? Nå tror jeg de er mest stolt. Hvorfor? Når jeg lagde TV-serien Presten, så ble og da kom stoltheten satt i religion på kartet. Ja, ja det, og når folk på bedehuset kom bort til de og sa det, ja, jeg slapp inn i det der! Serien Presten! Det var jo hodet, altså bedehusmiljøet og kristne var jo også en slags hovedmålgruppe for den serien, ifølge deg. Ja, ja, det er riktig. Da vi var med i den serien, Tore, du og jeg, så sa vi sånn, jeg skulle liksom improvisere litt replikker og sånn, så bare, nei, men faen, Bjørte, ikke sant? Ingen banning i Presten! Ingen banning! Ja, det er sant. Men tror du, de er jo stolte av deg på grunn av at du lagde Presten, men tror du de klandrer seg selv for den angsten og panikkangsten som du har fått, som sanns
sannsynligvis er genetisk betinget. Nei, det er ikke genetisk betinget. Det er det ikke, nei, overhodet ikke, overhodet ikke. Ja, ja, nei, ikke. Du mener at du er født helt mentalt frisk, og så har du droppet dette? Nei, ikke nødvendigvis, men det som jeg lurte på om, som jeg tror de kan ta på seg litt skyld for, eller som jeg tror de legger skyld for seg. Jeg sier ikke at de skal ha skyld, men jeg lurer på om de klandrer seg. Nei, men de har nok tenkt, tror jeg, en runde og to på om noe av den panikken og angsten skriver seg fra det miljøet de har oppdratt meg i da. Ja, ja. Og dette her, hvis vi hører mer om dette, så har du jo laget en teaterforestilling om dette her, som blant annet absolutt. Som man kan se og betale billetter for. Er det billetter å få, eller er det utsatt? Ja, det legger snart ut nye billetter. Det er vel noen billetter neste høst, som er lagt ut. Å, fy, det er akkurat. Cool. Ja, det er cool. Ok, det var litt spennende. Litt kjedelig. Litt kjedelig. Nei, jeg synes det er superspennende. Det er litt rart. En av tre synes det er spennende. Der er det ikke spennende nok. Nei, jo da. Det er det mange som synes det er spennende. Men vi kan komme nærmere inn på det senere. Snakke mer om dette. Om hva våre foreldre betyr for oss, og hva slags forhold vi har til dem. Det er jo et interessant tema. Ja. Men prøvde du egentlig... Alle må ta et oppgjør med foreldrene sine på et eller annet. Nå skal ikke jeg dvele for mye med det, siden en av tre synes det er kjedelig. Spennende. Men sier du nå at du sannsynligvis har blitt ødelagt mentalt av å være en del av et kristent miljø, en kristen oppvekst? Jeg sier ikke at... Journalisten sitter her, klarer nå. Jeg legger ikke all skyld på det, men at noe av det kommer fra det, ja. det er helt klart. Jeg er ikke tvil i min sjel. Nei, ikke jeg heller. Vi skal i dag kjøre debattspalten vår, og der skal vi kjøre en del debatter rimelig hardt. Altså, det skal kjøres. Vi skal åka hårt på kjøre debattspalten. Åka hårt! Hentet fra... Ja, nei, det vet jeg ikke. Bare, det kunne vært en... Ronny Ragge-referanse, gammel... Jeg kunne sagt at det var en Lucas Moodysson-film som var populær før, liksom Fucking Omal, sånn indie Moodysson. Jeg så det var at det gått bra med Fucking Omal-jentene. Jeg så at det var en sak om hvordan det hadde gått med dem, men hvordan gikk det med dem? Hadde hun blitt veterinær eller lege, husker ikke. Andre lege, jobbet bak kamera i noen TV-produksjons. Bak kamera, det betyr at du ikke er på TV, men du sveiver rullen. Du har skjønt det, Tore. Ja, men bak det er folk der ute. Alle jobber jo ikke i NRK. Foran kamera, den er rimelig tydelig. Ja, og så tenker du bak kamera, så tenker du omvendt av det. Det er foran, og så tenker du tilbake igjen. Det er bak kamera, da må hun jobbe bak kamera. Og det finnes nok fotografer, profesjonelle fotografer, som kan bli med på å diskutere hva som er foran og bak på kamera. Ja. Ja, klart. Selvfølgelig, og kvarulanter kan også være med på det. Ja, særlig, men det er ganske mange kvarulanter innen fotografmiljøet. Det er helt riktig. Men det betyr jo egentlig at hun ene har klart seg bra, mens hun andre har blitt hubabubba. Ja, det var faktisk det da. Men i hvert fall, skal du enda en avsporing fra det jeg skal snakke om? Ja, ja, bare litt mer, tusen takk. Jeg bare lurer på. Nå blir det nok en avsporing. Har du merket at jeg har blitt flink til å hente ting inn igjen? Ja, du leder, mann. Men hva er din avsporing? Derfor jeg kan spore av. Så trygt, for jeg vet at du kommer til å hente oss inn igjen etterpå. Nei, men bare Tore Sagen sitter i dag og drikker kaffe av en kopp med bilder av Henriette Stenstrup og Jon Bungard. Hvor er verden å få tak i den? Jeg blir stadig like... Det var ikke meningen, det er en digresjon, jeg skjønner det. Dette er bare en prat med Tore og meg. Jeg henter inn igjen, jeg. Et typisk svar er... Men nå kunne vi jo snakke om Assman og alt. Nå lå jo verden åpent. Du hentet den i skapet her, og den sto tilfeldigvis. Noen har fått den, det er noen promogreier som de har vært for gjester her i et eller annet program, og så har det slengt inn en masse kopper for at vi, folk skal snakke om det jævla showet deres på radio. Det er det som har skjedd. Men det må jeg si at det er feil måte å gjøre det på, Stenstrup og Brungard, for at vanligvis når du kommer på intervju i P4, Radio Norge eller NRK, så er det vi som skal gi dere kopper. Dere trenger ikke takke med kopper til oss. Ja, det er feil kopper. Legg merke til nå, jeg henter det inn igjen. Vi skal altså kjøre hårdt på debatten i dag. Kjøre hårdt på debatten. Send oss en påstand som kan for eksempel være, Bjørte. Nei, for der klarer du ikke å bidra. Nei, jeg er ikke redd for å dundre løs på abortloven i dag. Ja, vi kjører. Abortloven bør endres. Kjør debatt, det er en god innsendelse. Send gjerne inn. Drep mer babyer, ass. Kill the babies. Kjør debort, abort. Kjør debort. Abort, debort. Jeg elsker å drepe babyer, jeg. Det var det morsomste, jeg vet. Ja, det er godt. Ok, rrkrøllalfe.nrk.no hvis du har en påstand. Jeg tipper vi får inn den abortloven bør endres. Kjør debatt. Så jeg trenger ikke å sende inn den. Ok. Må nesten sende inn den, så gjør vi det. Og så skal vi høre... Kanskje Andreas Overstrand kan ta ansvar for å sende inn den, så har vi den. Ja, okay. Altså ikke mer Andreas. Nei, så holder det fra deg, Andreas. Okay. Nå skal vi høre et band som du liker litt i rand, Bjørte. Ja. Jeg bruker å si ikke noe avsporing på det. Nei. Du liker dette bandet litt i rand. Ja. Du har sågar brukt en av låtene deres i intromusikken når vi har postkasseshow. Ja. Postkasseshow. Har sågar spilt den i band. Nå er jeg klar, ja. Rival Sons, do your worst. Radioresepsjon
NRK P13. Vi fant ut at Rival Sons er jo rockete, og det er råe låter, kule riff og så videre. Det høres ganske tøft ut, men så er det jo et moderne band med 70-talls lyd. Og så fant vi ut at de har bare laget det, altså gjort 70-talls lyd til et kommersielt produkt og tjener penger på det. Og er det greit? Vi kunne ha kjørt debatt på det, men vi vil ikke gjøre det. Men ja, det er 70-talls lyd i 2000-talls innpassing. Og det i seg selv er ikke nok, mener jeg. Det er ikke bra nok. Ja, selv om jeg er litt fan av de, og dere ikke, så mener jeg at du må ha tilsvarende knallbra låter også, da. Ja, jeg synes ikke det har noen kommersiell, nei, det har ikke noen kunstnerisk verdi, nei, selv om det på en måte har en slags kommersiell verdi. Du sa det, fint det. Ja, men jeg fikk ikke sagt det på lufta. Nei, det var bra at du sa det nå. Ja, det er veldig bra at jeg sa det. Ja. Vi skal snakke om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timer, og vi kan godt begynne i dag, jeg. Ok. Er det greit for deg, Tore? Spiller ingen roll for meg, den som begynner. Spiller ingen roll for deg? Nei. Så det er greit med andre ord? Men jeg gleder meg med deg. Ja, du gleder deg litt. For nå er jeg litt på ballen, ikke sant? Ja, altså, ja, ja. Det betyr kanskje at jeg har noe å fortelle, kanskje. Eller vet ikke, vi får se. Dere får avgjøre det senere. Ja. Men i hvert fall, så jeg liker å handle sent på kvelden. Ja, så jævlig bra. Og jeg er den som står for handling av mat og husholdningsartikler hjemme hos meg, så jeg har en fast Rema. Ja, for du går på butteren, du bestiller ikke på nettet. Nei, det, vi snakket så vidt om det her for noen dager siden, at vi, altså, at det koloniale og det greiene der, det burde vi gjøre mer, for det er lurt. Ja, ja. Men jeg føler ikke at det er ikke, altså det er, noen ganger så er det ikke, fuck, jeg har glemt å kjøpe mjelk! Jeg kan ikke skrive mjelk på appen, og så kommer det mjelk. Altså, du har en ambisjon om det, men det går ikke helt over. Jeg så nå, jeg fikk en mail fra Kolonial, en sånn generert sånn til alle, som var litt sommer til meg, og der stod at man brukte 61 timer i året på å være i butikken. Ikke jeg. Ja, ikke deg. Ikke du. Hvorfor? Hvor er det du får varen din fra? Gjennom en kone. Ja, da, gjennom en kone. Du har din egen kolonial. Ja, kan du si. Men sier du mjelk? Nei, jeg sier mjelk noen ganger når jeg er sint. Nå var jeg litt sånn frustrert, og mjelk... Ja, faen! Trenger mjelk! Da kan jeg ty til opphavet mitt fra Holmlia Øst i Oslo. Ja, for det er samme mjelk. Det er samme mye mjelk. Ja. Men i hvert fall så jeg skal prøve å benytte meg mer av kolonial, men det er, du vet, familien, AS og så videre. Ja, ting som går opp, og det er ikke alltid man har tid til å drive og sette seg ned med appen. Men i hvert fall så dro jeg da sent, en halvtime før stengetid. Sent, altså halv elve? Halv elve, ja. Halv elve, helt korrekt. Halv med meg flasker til og med. Og skulle pante. Er det lov å pante så sent? Det er en henstilling om at det skal gjøres sånn midt på dagen. Tuller du? Det er det dummeste jeg har hørt. Det er det dummeste jeg har hørt. Ja, fuck, det er noe du har drømt. Nei, det var, jeg har det fra en bunnprisbutikk som var åpen på søndager, og der var det en henstilling om å ikke gjøre det på søndager. Det er så knøttsmå! Det er så knøttsmå i butikkene! Ja, det er klart det er knøttsmå. Jeg skjønner at det er et problem. Og så er det synd å pante på søndager. Så har det litt sur. Ja, for Gud, du ikke har flasker på søndager. Nei, gidder ikke ta imot flasker på søndager. Hadde en sånn tomatboks i tillegg som bare fuck, den her kan ikke pantes. Nei, vi hadde en brisflaske der den ikke, automaten ikke ville ta imot brisflasken, for den var ikke helt tom. Og det tenker jeg, altså, jeg vil ikke, skal jeg stå og drikke da en slant av en gammel brisflaske foran deg? Det gadd ikke jeg. Det er nedrig, ass. Det er nedrig, spesielt når det sto en gammel gubbe bak meg som tydeligvis så på side om side og kjente meg igjen, og tenkte dette er grunnen til, altså jeg er jo her fordi jeg skal unngå folk, jeg vil bare ha de Rema 1000 ansatte og meg i butikken, det er derfor jeg drar så sent. Men da sto en gammel gubbe der som sto i kø bak meg og skulle pante sitt tomgods, og så sier han da, og så sa det er bare til Røde Kors. Det vil ikke jeg gå til. Og da tenkte jeg, nei vel. Og så så jeg, var, for jeg gir jo alltid Røde Kors, så jeg burde jo benytte meg av den andre, men jeg visste ikke at han kom. Nei. Men så jeg putte han kom bak der. Kom på buksa mi. Han på buksa mi, så jeg måtte gi meg masken. Nei, han sto bak meg. Han kom ikke på meg. Det var nesten, følte som han kom på meg verbalt. Men det virker som du har en forventning om at Rema 1000 klokka halv 11 skal for deg være det, altså en butikk på Rodeo Drive er for Kim Kardashian, at det skal liksom stenges av for at du skal handle personlig. Nei, det er jo, jeg skjønner jo at jeg løper en risiko at det er andre medlemmer av samfunnet i Rema 1000-butikken når butikken er åpnet klokka 11, men kanskje burde inngå en avtale med at jeg kan komme klokka 11. Kanskje du kan få siste kvarter i hvert fall? Ja, få siste kvarter alene. Men du, sett på en side
at når folk kommer bort av og til, sier sånn, sett deg på, side om side, og tenker, drikker du så masse, og du har så mye pant, bare, nei, en svær familie! Men tenker du ikke på et eller annet tidspunkt, når det stopper opp, når side om side, eller ting og sånn, ikke skjer, eller ikke produkter? Det er jo stoppet opp nå, det er jo ferdig. Ja, er det ferdig, ja? Ja, så er det ferdig for sesongen, da. Ja, ja, sånn, ja. Men jeg bare tenker da at når folk ikke lenger kommer bort og sier sånn, at det på en måte kommer til å bli en sånn tomhet i ditt liv. Ja, det er et vakuum som kommer til. Du tipper det går bra. Ja, det tipper jeg går bra. Men det verste var at det var et annet menneske i den Rema 1000-butikken. Tre til sammen da. Ja, det er tre til sammen da, pluss de som jobber der, som var en 4-5 stykker som surret rundt der og pakket ut noen varer og sånn. Men da snur jeg meg, og det er ferdig, og jeg har tapt det selvfølgelig på Røde Kors lotteriet. Så er det tomatisen? Nei, ikke tomatisen, men jeg trykket og tapte som sang på lotteriet. Det er min spenning i hverdagen å trykke på det lotteriet. Men da snur jeg meg, og der står en annen fyr, så sier han, jaså, er det Sagen jo? En annen fyr? Nei, fyr, bare, ja, det er Sagen da! Wow, Sagen er ute og handler! Tenkte jeg da, sa ikke det. Ja, nei, så det ble en litt stress, jeg ble klam på ryggen, jeg fått ny jakke, den var litt for varm. Ny jakke? Ja. Enda ny jakke, det er en ny jakke hele tiden. Fyr, skifter jakke oftere enn jeg skifter underbukser. Jeg vet hva, jeg har i hvert fall flere jakker enn du har bukser. Det er helt sikkert. Jeg har til og med flere jakker enn jeg har bukser selv. Ja. Har du flere jakker enn bukser? Ja, det tror jeg faktisk jeg har. Kanskje det er vanlig, det. Ja, kanskje det er det. Det er vanlig, ikke? Ja. Nei, så det ble ganske massete for meg. Synes du ikke det er verdt det å være kjent? Jo, jeg synes det er verdt det. Ja, det er flere positive sider ved å være kjent enn det er negativt. Ja, det synes jeg. Jeg synes det er hyggelig. Jeg synes det er hyggelig vanligvis når jeg ikke driver med ting. Sånn som på Rema 1000, så føler jeg at hvis de ikke er til kjenne og sier at jeg vet hvem du er, så vet jeg, ok, da skal jeg kjøpe tomatsuppe da, eller? For da tenker de, Sagen, jeg står på Rema 1000, er så glad i tomatsuppe. Han spiser tomatsuppe, og så sprer det sånn, Sagen, tomatsuppe-sagen, kaller de meg til slutt. Ja, men alle er jo innforstått med at du er glad i mat i utgangspunktet, og så synes jeg det er fascinerende å se hva det er du bygger deg opp på, da. Hvilke produkter det er som har bygget Steiner-sagen. Ja, det er sant, det er mye sant det der. Nei, men det er koselig når folk stikker fingrene i nesa og det greiene. Det er koselig. Ok, neste mann. Jeg kan ta stafettpinnen. Okay. Ja, vær så god. Nei, i går så tok jeg takk skal du ha, takk for det. I går så tok jeg og madammen, vi tok på en måte en bjarte, for å si det på den måten. Det betyr at vi valgte å drikke alkohol. Ja, og på mandag på toppen av det hele. Bare for å bryte rutinen, bryte mønster, sånn at ikke vi skulle ende i kollektivt selvmord, fordi vi hele tiden bare gjorde det samme dag ut og dagen. Familien AS. Familien AS skulle driftes, men familien AS trengte et lite seminar, et lite teambuilding-seminar. Nettopp, ja. Og da er alkohol det aller viktigste smøremiddel, eller glidemiddel. Ja, for da tror på en måte... Atskrevla går, ja! Ja, man tror at bueskyting og sette opp telt... Øksekasting. Er det som er lime, men det er alkoholen på slutten av dagen. Ja, det er det. Altså, hvis du hadde hatt seminarer av teambuilding-sorten uten alkohol på slutten, så... hadde det ikke vært teambuilding. Nei. Det hadde vært, da tror jeg det hadde hatt motsatt effekt faktisk, at du hadde drevet med øksekasting på dagen, så ville det bare bli sugt inn et vakuum i mangel av denne festen. Så drar du hjem dagen etter, bare, hva er det du gjorde for noe år? Kastet øks med kolleger. Ja, det er, hvor dumt er ikke det å kaste øks med kolleger? Men hvordan fungerte seminaret på den måten som dere ønsket det? Ja da, vi fikk jo, som noen sier, gulva, en flaske med vin, og det er jo ikke i nærheten av hva du klarer å presse deg på en hverdag, Bjørte. Nei, prøvde å leve opp til dine idealer, da. Vi er to stykker, klarer ikke å drikke. Ja, det var litt skuffende, faktisk. Det ble det pøking til slutt, da, eller? Nei, vi klarte ikke å få til det, faktisk. Klarte ikke å få til det. Jeg fikk den ikke opp. Neida. Shit. Shit. For nå er rødlyset her på, Tore. Ja, jeg tenker bare fjeset på. Det er det jo, Bjørn. Jeg trodde du mente fjeset mitt, ja, da. Neida. Nå er rødlyset på her. Neida. Rødlys betyr at det er sending. Vi er på lufta. Eller at bussen stopper på neste stasjon. Jeg hadde jo en idé til en reklamekampanje for... Det var en avsporing til det lyttere. Ja. Og det var at jeg for eksempel, da, eller en annen radioprofil, det kunne være P4, eller, men skulle lage en reklamefilm for noen som drev med radio, og da skulle det være sånn at man satt på bussen, og så trykket noen på stoppknappen, og da begynte for eksempel Bjørn Forlund bare, ja, neste stasjon viser seg, hva er det? Mitt navn er Bjørn Forlund, du hører på Radio Norge her på 37-bussen. Ja, det spiller ingen rolle for meg, ja, hvilken av de kanalene han jobber i. Jeg jobber skjønner du hva jeg mener? Jeg skjønner hva jeg mener. Bra pitch. Ja, det er bra, ordentlig. Hvorfor ikke?
altså, hvorfor ikke? Ja, og så handlet det litt om at vi er der folk er. Var det som du skulle... Nå skjønner jeg. Ja, du begynner å gå for det nå. Ja, men for ellers... Jeg har jo gått på reklameskole, vet du, i ett år. Ja, men ja, bare ett år, veldig merkelig. Avbrøt utdanningen, da. Nei, ja, men det er fordi jeg kunne det meste. Jeg merket at jeg kunne det meste. Ja, du kunne det meste. Det kunne jeg faktisk. Ok, takk for historie, og bildet er fortsatt ikke at Bjørn Forlund sitter på bussen og begynner å snakke når det lyset går på. Det er fortsatt at du ikke fikk stå i går. Podcast om angst og nerver og sånne ting. Du støvsuger jo det angst- og nervemarkedet. Nei, på en måte så kunne jeg gjort det, men jeg vil ikke gjøre det egentlig, så jeg tenkte bare jeg skal lage den forestillingen, så skal jeg ikke snakke mer om angst. Men så har jeg lovt for lenge siden at jeg skulle være med i Kristine Danke sin podcast. Hun er jo full angst selv. Ja, masse. Noen ganger så føler jeg meg litt utenfor, som ikke sliter med angst. Så blir det en slags angst da? Kanskje jeg kan lage forestilling om det? Ja, det kan du gjøre. Mitt flate liv, skal den hette. Ja, mitt flate liv. Og så sa jeg til min kone at kanskje jeg tar og kjøper med meg noe takeaway-pizza på vei hjem. Noe hun satte umåtelig stor pris på. Spiste du ikke pizza i forrige års også? Nei, eller sa du at du skulle spise pizza? I går så sa du at du skulle spise pizza. Men jeg ser ikke bort for at jeg spiser pizza i forrige års. Det er veldig næringsrikt. Du får jo vitaminer, ikke sant? Det er brød, det er kjøtt, det er sirkus. Men de hadde, det pleier å være sånn artig sjokk eller morsom sjokk. På min pizza. Du hører ikke hjemme her, du blir jobbet all sted. Morsom sjokk på pizzaen. Ja, men så har det gått tomt for det. For det tenker jeg, det er en risiko du løper når du kommer til din lokale pizzashop som du handler pizza på annen hver dag, at plutselig så skal han som står bak disken finne ut at artig sjokk har en altså du kan si morsom sjokk i stedet, fordi du jobber med humor. Tror du ikke han har funnet ut det, han som jobber på pizzaen din? At artig sjokk er også... Det kan godt være. Det må jo ha jobbet så mye med artig sjokk, så må du ha tenkt tanken, liksom. Men i hvert fall så hadde de gått tomt for det. Så jeg fikk oliven. Da var det dårlig stemning, sier. Det var litt dårlig stemning da, ja. Men det som er klart... Var det artig oliven, eller? Ja, det var artig oliven, ja. Hvorfor ikke? Ja, det er lov, fyrløs. Men jeg klarte også å presse inn mellom den podcasten og hentingen av den pizzaen, så klarte jeg å presse inn en glass champagne og et par snitt. Ja, du gjorde det, ja. Par snitt og i tillegg. Men så, det som skjedde, det som var høydepunktet på kvelden... Ja, på en måte champagne er blitt den nye snapsen. Da, nei, det synes jeg ikke. Nei, okay. Nei, det er bare et spørsmål. Vi bare lurer på, du er eksperten her. Men jeg synes ikke det. Men så gutter, så skjedde det noe på slutten av kvelden som jeg tenker dere vil være interessert i. Hva sa du? Fikk du ikke opp på det? Nei. Mandag har jeg strevet alltid med å få en måte. Men jeg så i hvert fall Sicario 2. Var det dritt eller var det bra? Vet du hva? Jeg hadde ikke så store forventninger. Den var ikke så magisk som den første. Men den var ikke så magisk som den første. Men jeg hater å gi firer, så jeg gir en svak femmer. Den var veldig underholdende. Okay. Jeg gleder meg. Jeg ser den dukket opp på iTunes Baren øverst på Apple TV. Baren? Ja. Skin, som det heter før Heter Skin? Ja, men så, hvis man hadde på Winamp for eksempel, så kunne du gjøre det om til Skin. Så var det bare sånn liten Skin som, hvor du kunne klikke. Jeg skal nok ta og kikke litt på den. Ja, du må gjøre det, ja. Takk for at vi tar en tur i iTunes-baren mens vi spiller litt musikk. Ja, vi gjør det. Ja, da tar vet du hva, jeg tar bare en cola latte, Bjørte. Ja, det er lurt. Jeg tar en Pepsi Maximus. Jeg tar en vodka martini. Jeg shaker not stirred. Ja. Ok, dette her er lykkelig. Get some i radioresepsjonen. Send oss en påstand til kjørdebattspalten. Gjør det. Dette er NRK P13. Biffy Clyro, Many of Horror. Denne her har jo vi altså jeg har sunget, du har spilt trommer til denne sangen her i et slags forskningsband. Ikke forskningsband, det var Hva mener du med forskningsband? Forsøksband. Oh, ja. Forsøksband, ja. Men, vi forsket på om jeg kunne være vokalist i bandet. Kunne det, hva ble resultatet? Det ble empirien. Altså, vi forsket på det. Var det på par øvinger, eller var det bare en øving? Jeg tror kanskje det var maks en øving, og så... Maks en øving. Men hvis det var to øvinger, kunne man sagt maks to øvinger. Ja, ikke sant. Hvis det var maks en, så er det bare en øving. Ja, det er bare en øving, ja. Det er rart å bruke maks der, ja. Ja, jeg synes det. Men minimum en øving. Det var en øving. Det var en øving, ja. Det var en øving. Men så var du... Så var du ikke klingkokos edru da du stilte opp på scenen heller. Nei. Når den konserten. Nei, men da var jeg bare gjestevokalist. Så useriøst, hvorfor kunne du ikke klare å være edru? Du prøvde egentlig å bli hovedvokalist. Jeg prøvde å bli hovedvokalist fordi jeg hadde aldri sunget i banden før. Så jeg synes det var morsomt å synge sammen med musikere. Og det gjorde jeg på den øvingen da, på øvingshotellet på Grunnløkka. Men så var det sånn, skal vi møtes hver uke og øve?
ja, det, ble det ble for mye for meg. Men det må du nesten forvente. Ja, jeg tenkte også det. Så må man øve en gang i uka minst. Og det var derfor jeg var jævla tydelig og sa, jeg tror ikke jeg har anledning til å øve hver uke. Nei, det handler ikke om anledning, tror jeg. Det handler om vilje til å ønske å bli en bedre vokalist. Ja. For den viljen var nok ikke der, men det var kjempegøy, i hvert fall den ene øvingen. Det var maks en øving, ja. Og da var vel vi ganske megatydelige tilbake, der vi sa at... Ikke du, men ikke... han andre kompanjongen din, han var rimelig tydelig at, altså hvis ikke du kan øve hver uke, da kanskje ikke det er det bandet for deg. Han har sånn rimelig tydelig. Ja, det er rimelig tydelig, ja. Så jeg var kjapt ut av det bandet. Men hva betyr egentlig det Many of Ho? Vet du hva? Ikke peiling. Hva betyr Biffy Clyro? Ja, man tenker på... Det er noe med biff da, tenker jeg. Noe med biff må det være, ja, det må at det er biffete det. Ja, ja, ja. Altså, men Clyro er vel det uklare her. Uklaro. Jeg tenker at det er biff med Clyro. Ja, Clyro, hva tenker du at det er? Det er kanskje en saus eller noe sånt da. Ja, shit, dette, ja. Tjukk hvit saus, det er ikke noe morsomt. Det er noen ganger så tenker jeg sånn, vi kan ta hvilket som helst tema og bare drodle rundt. Det er ikke riktig, det kan vi ikke. Nei, det er feil av det. Jeg hadde ikke noe bidra med det. Men biffy synes jeg er litt artig å si at noe er veldig biffy. At det minner om noe som har med biff å gjøre. Biffy konsistens eller noe sånt. Du ser biffy ut, altså du kan for eksempel sovne i solariumet. Ja. Ok, det er noen som sier at jeg aldri kommer til å få lov til å handle i butikken etter stengetid, bare fordi jeg var kjendis. Det var ikke det jeg sa, det var bare fordi jeg er litt introvert. Det var ikke fordi jeg var kjendis at jeg ville nevne det. Men så sier også vedkommende at du er, når du er den, en av de siste som er i butikken, så blir du ofte baksnakket av de ansatte som har lyst til å stenge butikken tidligere. Ja, men er det lov da? Jeg har ikke reita noen retningslinjer som gjør at de må holde på til 11. Er ikke det et samfunnsansvar å være åpent til 11? Det er det jeg mener, og så står det altså i lysende bokstaver utenfor butikken din, vi er oppe til 23, da er det oppe til 23. Jo, er, og jeg er veldig, veldig, jeg er veldig viktig for meg at jeg ikke driver og kommer ett på 23, og raver rundt i butikken i et kvarter, for det kan man jo også på en måte føle at man har rett til, at jeg må handle ferdig, også, men det er veldig strengt på. Og det vil jeg heller aldri gjort mot folk som jobber i en butikk. Men jeg kan komme ett på 20, ett på 8 liksom, for å hente sixpacken hvis det stenger klokken 20, og da er det vel sånn at hvis ja, men da er jo butikken åpen senere. Ja, det er sant, men du må jo være i kassa da. Du må jo betale det før klokka 20. Å, er det sånn? Jeg trodde at du visste at du, var, at du fikk sixpacken opp i Køria. Hvordan skulle det registreres at sixpacken er i Køria? Er det en slags tellesystem som gjør det? For jeg tror det er i kassa faktisk. Det er klart det er i kassa. Det låser seg i det du prøver å pippe den sixpacken. Det jeg ikke skjønner da, for kan ikke bare den som jobber bak kassa si sånn, du, jeg kan slå den i morgen i lovlig tid, så kan du bare gi meg 50 kroner under bordet. Det har nok skjedd, det har nok skjedd, tror jeg. Ja, det burde skje oftere. Jeg risikerer jo kanskje ikke å miste jobben, men å få en liten reprimande. Jo, men man skal altså tenke at hvis det er tidlig i karrieren, og at du egentlig har vyer om å drive med noe helt annet, så er ikke den referansen fra Kiwi så viktig å ha med seg. Nei. Man kan jo bare utelate referanser også, det må man ikke glemme. Ja. Hvis du får sparken fra Kiwi på grunn av dette, underslag, eller at du har solgt øl til mindre år, eller sånne ting, så er det bare... Ikke ta det med. Da bruker jeg ikke han butikksjefen som referansen. Jeg skal søke jobb for eksempel altså i et advokatfirma når du har ja, la oss si de spørsmålene. Hva drev du med mellom 2018 og 2020? Ikke noe, bare lofa rundt. Ja, men jeg tror det er på sånn advokatkontor og sånn, så ser de at det er huller i CV-en din. Og da jeg sier lofa rundt. Du må ha lov å lofa rundt. Jeg er ute på utlandsreise, jeg tok to år dro til Sør-Frankrike. Ok, du er for slappe fisken, du er ikke ambisjøs nok, du lofa rundt i syden også i to år. Og så smelter jeg tilbake. Ja, men jeg er ferdig med å slappe av. Jeg slapper av i to år, og da kan du jobbe knallhardt. Vi er veldig bra parett. Tusen takk. Vi skal snart til 30 spørsmål. Hvorfor det? Det er familien 2.0, låt jeg på å si, familien AS, som har gjort til at jeg ikke har, i denne uken heller, rukket til å lage sketsj. For det skjer på tirsdagen. Det skjer på tirsdager, sykdom hjemme. Jeg måtte være hjemme sånn på formiddagen, og kona dro på jobben en tid, og så kom tilbake. Hvorfor kunne ikke kvinnen gjøre det? Kvinnen er hjemme nå. Ja. Så er det, det er kvinnens ansvar å passe på barnet hvis det er sykt, og du har en så viktig jobb som det du har. Jeg har en veldig viktig jobb, og det er klart, jeg skal ikke si 100.000 av lyttere, men mange 10.000 av lyttere. Fordi vi har ikke 100.000 av lyttere. Nei, du kan ikke si det. Det er mange som ljuger, vi har millioner av lyttere der ute, men vi har ikke millioner av lyttere. Men jeg skjønner at jeg har et spesielt ansvar, men hun har også et spesielt ansvar, og drive og ta den debatten på sånn 7:30 om morgenen er vanskelig. Det er klart det. Ja. På et vis, eller ikke på et vis, men jeg synes jo hun har en viktigere jobb enn deg, men kult for henne å høre. Hva sa du? Det er kult for henne å høre det. Ja, klart det er det, men det får jo på en måte større konsekvenser når du ikke er der.
Når du ikke er på din jobb. Ja, men nå er jeg jo her. Tenk hvis hun for eksempel, for hun jobber jo som parterapeut. Tenk seg et par som er i skikkelig krise og sender opp med å knivdrepe hverandre i morgentiden. Og folk rundt seg. Og folk rundt seg. Men det kan jo være folk som knivdreper fordi de ikke får til Radioresepsjonen også. Ja, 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 absolutt. Heldigvis så får de høre Radioresepsjonen. Vi er jo her, vi. Men jeg har da tilfeldigvis og dessverre ikke fått lage akkurat den sketsjen som ikke nødvendigvis er alltid mye morsommere enn pratinga vår heller. Jeg er ikke sikker. Det er en kul innsikt. Men skulle si... Ja, så derfor, i stedet for det, så har du klinket til med 30 spørsmål. Ja, for da har jeg funnet på... Vet du hva? Vi kan ha 30 spørsmål også igjen. Og det er en kontroversiell liten poste. Poste. Som noen hater, og ganske mange liker har vi funnet ut. Så jeg tror ikke noen kommer til å bli sånn superlei seg for at det skjer noe. Ingen blir heller superglad. Nei, men er det noe man blir superglad her i Radioresepsjonen da? Nei, det er jo ikke det. Nei, det er jo samme tralten. Ja, ja, men mannen må falle nå. Den ble man vel ganske glad. Ikke for å skryte, eller heve, eller glad i, eller glad av. Ja, sangen, ja. Ja, sangen som jeg lagde, som handlet om at mannen snart må falle, som var en sånn politisk satirevis. Ikke politisk da, men en geologisk satirevis. Det er ikke mange dagene til han Frode fra Kringkastingsorkestret kommer nå og sier, skal vi arrangere den, eller lage en hit ut av den, eller? Ja, det har vært stas. Ja. Det har vært superstas. Bjørte og jeg, eller jeg snakker for meg selv, jeg blir nok ikke med på det. Dere kommer til å bli med uansett, for så var det med god jul, og dere måtte bli med på koret da. Ja, vi fikk ikke noe pålegg fra ledelsen at vi måtte være med, men vi gjorde det for å være grei mot deg og dine tonopenger. Absolutt, absolutt, og det er jeg supertakknemlig for. Dessverre så får ikke du tonopenger for da den... Mannen må falle nå, nei, det er det John Travolta som får. Eller han som lagde sangen. Ja, sannsynligvis. Ok, snart 30 spørsmål før det. Bad Moves er i Radioresepsjonen, og låta, jo, den heter, også litt kryptisk da, Spirit FM. Er det større enn en fyrstikkeske? Er det mindre enn en sykkelveske? Kan det røres, kan det høres, kan det ha en form for tilbyrning til hagested? 30 spørsmål og studio K88 Steinar med mitt tønne trio og publikum og flytpanel. Ja, tusen takk og hjertelig hjertelig velkommen til 30 spørsmål her i Radioresepsjonen. Det er veldig hyggelig å stå her foran publikummet her, men det aller hyggeligste er å ta vel imot mine to paneldeltagere, nemlig Bjørte og Tore Sagen, men mest av alt er det hyggelig at det er så fantastisk publikum! Ja! Ok, dere kan egentlig bare gå ut. Ja, det skal vi gjøre sånn. Jenter, fordi nå skal jeg presentere ordet til publikummet her. Og det kan ikke dere høre, for det er ikke det noe moro. Gå vekk! Gå vekk. Hører du det, Tore? Han står... Ikke si det. Dongeribukse. Dongeribukse. Vi er mega klare i, altså. Ja, vent, jeg skal si det en gang til for en andre sutring. Bøtteknott. Dongeribukse. Ja. Lysamatur. Hestepenis. Hestepenis. Er det, kan vi komme igjen? Ja. Hva slags rike er det? Ikke si Kjell Kristian. Det har jeg aldri sagt. Romerike. Ikke si det heller. Ingen av de tingene. Si hva rike det er. Det er hva slags rike. Du har kjøtt, metallrike. Ikke det. Ingen av de. Ikke kjøttrike engang. Nei. Men er det organisk materiale? Organisk rike. Hva er organisk igjen? Det er vel at det trenger næring for å overleve. Ja. Det trenger ikke jern, for eksempel. I utgangspunktet gjør det jo det. Og er det en planteaktig? Det er dødt nå. Og planten er død? No. Ja, så det var fire spørsmål, liksom. Det var fire spørsmål. Sånn som t-skjorte er en død plante. På en måte kan man jo si det. Mm. Og så er det å stille de morsomme spørsmålene for å lage underholdninger. Er det noe man kanskje kan stappe opp i Ratata og komme gjennom sikkerhetskontrollen på Gardermoen? Eller Flesland? Ja, eller Sola. Ja, eller Sola. Man kan gjøre det hvis man har trent anus og anus veldig i forkant, sånn at man får plass til det. For det er jo... Ja, hvis man har holdt på med en monster-dildo rett før man skal stappe dette opp i Ratata. Kanskje mer enn det også. Åja, oh, det er såpass stort, ja. Ja, det er, ja, for, ja, ja, det vil jeg si. Ja, oh, shit, er det noe som man har hjemme på kjøkkenet? Det er uvanlig å ha det der. Morsomt spørsmål, men... Okay, er det deilig? Jeg har vært på kjøkken på reklame. Er det deilig å suge det?
Det er ikke deilig. Det har jeg ikke gjort på en stund, men det du har, du har sugt på det tidligere. Jeg har sugt på det, har jeg gjort. Faktisk. Er det uvanlig å suge det? Det er uvanlig å gjøre det, men det kan skje i litt sånn krise, så kan man gjøre det. Åh, oh shit, for seg næring, liksom. Nei, for å, nei. Men bare for morsom å stikke tunga bort i det, og så henger den seg fast på vinterstiden. Nei, det tror jeg ikke. Ler publikum av det? Ja, publikum synes... Er det noe som tåler å stå ute om vinteren, eller må du pakke sin presenning eller sette den inn i boden? Ja, det var en kult spørsmål, men det tåler å ikke stå, eller kanskje det står... Eller, ligger det heller? Det ligger mer. Det er mer så det er et langt, tynn, en lang, lang og tynn? Ja, på en måte relativt. Er det påle, en påleaktig, liksom? Nei, ikke påle. Men er det greit å ha det inndørs, eller skal det helst ha utendørs? Og det kan du ha både inndørs og utendørs. Nei, har alle det, selv om de er fattige? Ikke absolutt alle har det, men det er ekstremt vanlig å ha det. Er det ikke noe sånn, så har det noe med lyd å gjøre? Nei, det vil jeg ikke hvorfor si. Hvorfor vil du si det? Nei! Nei! Har du det på hotell? Om de har det. Du sier sånn der, åh shit, det skulle jeg ha hatt. De så, kan du gå ned i resepsjonen og si sånn, har dere det, for jeg trenger det? Det er en long shot. Men det synes publikum var moro. Men har du sett hjemme hos meg, Steinar? Jeg har sett hjemme hos deg, ja. Har du sett hjemme hos meg, Steinar? Jeg har sett hjemme hos deg, Tore. Det er ikke noe parkettaktig ting. Nei, men det er ikke så langt fra parketten. Teppe! Nei! En sjeselong? Nei! Hvor mange ord er det i... Hvor mange stavelser, eller hva er dette for noe sånt? Mange ord er det sammensatt? Det er sammensatt, ja. To, faktisk. Teppe! Støvsuger! Nei, får du det opp i Rattata gjennom sikkerhetskontoret? Ja, hvis du øver med en monster til du først. Men det er mer i Tom og Jerryland, altså i tegneserieland. Det er riktig. Det er riktig. Det er bare Tom som kan få en støvsuger opp i Rattata. Jerry klarer det ikke. Faktisk ikke. En dødsmester i så fall. Men du sier at dette er... Ok, jeg har det hjemme hos meg, det er på to ord. Bokhylle! Nei. Men, ja, nei. Men er det... Nei, jeg var ikke nærmere i det hele tatt. Nei, det var ikke... Ja. Kan man gi det julepresang til hverandre? Ja, det kan man gjøre. Det er vanlig som faen. Det er ikke så vanlig, fordi det er litt sånn vanskelig å gi det. Hvorfor er det vanskelig å gi det? Ikke sant? Er det pakke inn som er problemet, eller er det løfter inn? Nei, pakke inn er kjempelett. Ja, for det er helt firkantet. Nei. Det kan være firkantet når du pakker inn, det er firkantet. Eller cirka firkantet. Er det en ball? Nei, ikke... Er det en ball cirka firkantet? Men det kan være inne i en sånn pappeske også når du pakker den opp. Ja, men det høres ut som noe du kan kjøpe på IKEA, dette her. Nei. Hva er det sant? Nei, jeg synes det er vanskelig. På IKEA har det ikke. Vanskelig å sette spørsmål. Jeg husker ingenting av det. Jeg har ikke bitt meg merke det jeg selv har funnet ut av så langt. Nei, jeg er jo kult filosofisk, men plutselig kom det midt inne der, liksom. Men er det noe man kan bruke i underholdningsøymed? Ja, man bruker det overalt. Ja, så det er sånn stokk, sånn som franskmenn danser med. Danset i fransk med en stokk. Ja, eller sånn Chicago-aktig stokk. Ja, som en kule på tuppen? Nei, jeg vet ikke hva slags stokk de har i Chicago. Nei, det er ikke stokk. Men er det noe man kjøper hele tiden nye modeller av? Ja. Mobiltelefon? Nei. Modem? Nei. Elektrisk bil? Nei. Men, det er veldig få spørsmål igjen her nå. Flatskjerm? Nei, det er ikke, vi skal ikke til teknologien på den måten. Det er et produkt som har eksistert i mange år. Koster det mer enn 1000 kroner? Det kan det absolutt gjøre. Koster det mer enn 10 000 kroner vanligvis? Det har jeg har ikke vært borte det selv. Mellom 1000 og 10 000 kroner. Jeg tipper at det kan koste over 10 000 kroner. Men det kan også koste under 1000 kroner. Men, under 1000? Ja. Og over 10 000? Men har det noe med belysning å gjøre? Nei, det vil jeg ikke si. Har det noe med dataspill å gjøre? Okay, med dataspill. Har det noe med alkohol å gjøre? Ikke noe med alkohol. Nei, faen, det er med når du drikker alkohol. Det er med når man spiller dataspill. Det er alltid der. Det er en lampe, lys. Nei. Det er ikke noe luftaktig greie. Det er ikke abstrakt. Det er organisk, altså, det, ikke sant? Er det organisk? Det hadde jeg glemt det. Er det et vindu? Nei, er det vindu organisk? Ja, det er kanskje det. Ja, det spiser kanskje ikke mye. Det er vindu, du har med deg overalt. Du har det liksom. Å, har jeg med meg overalt? Lommebok? Nei. Men du nærmer seg, lommeboka, ja, riktig, ja, hvor skal han ha lommeboka? Laptop-bag? Nei, for det er noe med skinn eller hud å gjøre. Veldig få spørsmål. Har det noe med skinn og hud å gjøre? Det har noe med hud å gjøre, ja. Men ikke med nødvendigvis skinn. Hæ, ikke skinn, bare hud? Ja. Som er sånn pung-aktig? Pung? Er det pung? Nei, det er ikke en pung. Har du med deg pung overalt? Ja, jeg har i trusa. Altså baller, eller sånn? Baller. Ikke baller. Ja, men baller ligger med en pung. Men baller er, det er altså både pung, balle, lommebok, alt det er liksom relatert til det. Ja, for det er jo noe skinngreier dette, ja. Ikke skinn. Nei, ikke skinn, det er hud. Hud, ja, hud. Hudkrem? Nei, hud. Nei, men krem? Nei, hva gjør krem? Hva gjør det? Fukter, og den beskytter på en måte. Solkrem? Nei, det er ikke solkrem. Hudkreft? Nei, vi kommer ikke til å gi oss før vi klarer det. Men begynner ordet på hud? Nei. Slutter ordet på hud? Nei.
Er hun 90? Nei. Vi må klare dette. Ja, vi må klare det. Det er kjempekjedelig. Nei, det er Tore, jeg ser at du synes det er gøy. Ja, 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 ja. For imagens skyld si at det er kjedelig, det er greit. Bare gjør det. Er det en skinnjakke? Nei, men nå nærmer vi oss veldig. Skinnkåpe? Nei, men det er ikke bluse. Nei. Skinn. Det er nærmere parketten. Og skinnsko? Nei! Men sko gjør man i sin skinn. Det er hud... Nei, altså, jeg sa nei til skinnjakke. Det er nærmere parketten. Ja, og så ja, sa, sa du skinnsko? Nei, det har ikke noe med skinn. Glem for faen skinn. Det har noe med hud. Glem skinn. Men hud er fortsatt. Hud gjelder fortsatt. Ja, hud, men det er ikke produktet. Det er ikke hud, men hva gjør noe med huden? Sånn som for eksempel salve gjør. Det beskytter huden, på en måte. Hva er det? Hva er det vi har? Hud beskytter. Høyere enn skinnsko, lavere enn skinnjakke. Og det er glem skinn. Knesmøring. Nei, men det er knærne. Knærne der er det. Det er lommebok, vi snakker. Hva er det vi... Hvor har du... Og så henger på en lenke... Hva er det du tar på? Hva er det du tar på? Vet du, lårene? Ja, lårene, og der legger lår, knær. Hår! Nei, lår... Boksershorts! Nei, nærme! Lenger enn det. Hofteholder her. Nei, strømpebokser. Nei, ikke i boksershorts, men det er altså noe du har. Du har det på deg på samme måte som boksershorts, men... Bokse! Ja, men skinnbukse. Skinnbukse. Spesielt stoff. Akrylbukse. Bobbelsbukse. Olabukse. Jeans. Dongeribukse. Bukse. Dongeribukse. Ja. Men Ola burde vant begge en Nissan Pajero. Gratulerer begge to. Fantastisk underholdende. Tusen takk for at dere var med. Dongeribukse, altså. Det burde vi ha klart, ja. Nei, det burde vi ha klart, ja. Ja, ja, ja. Ja, det var veldig gøy at jeg ikke klarer det. Det er jo gøy når jeg ikke klarer det. Ja, det kan du si. Alle er vel ikke enig i det, men jeg er en av de. Takk for at dere var med. Vi hører Beastie Boys. Intergalactic, planetary, intergalactic, ja. Dette er Radioresepsjon. NRK. P13. Mapping, intergalactic, ikke sant? Det er ofte litt sånn rufsete de låtene til Beastie Boys, har lagt merke til. Det er mye sånne der lyder bak som man ikke skjønner helt hva er og sånne ting da. Tror du det er en feil, eller? Nei, jeg tror det er liksom de vil ha den rufsete siden. Ja. Det er nesten i platebransjen, Bjørt, så er det nesten ingen feil, ingen særlig tilfelligheter. Tenk så mye man sitter inne i studio der man hører igjennom, skal vi gjøre sånn, skal vi gjøre sånn. Det er veldig lite tilfelligheter, kan jeg fortelle deg med en eneste gang. Det var godt og spennende å høre. Vet du hva? Jeg tror vi skal bare sette i gang kjørdebattet. Ah, shit, det er ikke noe kjenningsmelding. Det har vært så mye problemer med familien AS i dag, så jeg har masse problemer. Ja, ja, ja. Du kjenner på det selv, Tore, at det er mye press. Jeg gjør, jeg har unge både i hu og ræva. Ikke så mye ræva, men i hu har jeg en del. Du tenker en del på barna? Jeg tenker ikke så mye på barna. Nei. Tenker du mye på barna? Ikke når jeg er her, da driver jeg med dette liksom. Jeg må liksom velge å tenke på barna. Det er ikke sånn at det dukker opp i bevisstheten. Nei, jeg tenker ikke på. Det er jo på en måte når man er på jobben, så tenker man ikke på de før man skal dra og hente de da i barnehage og på skole. Da begynner man å tenke på det. Tenker du på barna våre noen ganger? Ja, noen ganger. Noen ganger. Hvor ofte da? Kanskje 1-2 ganger i uken. Så ofte? Ja, jeg gjør det, ja. Og tenke, hva i all verden skal det bli av de? Ja, hvordan skal det gå bra? At Tore og Steine kan på radioen sitte og si alle de tingene de sier, og fortsatt ha barn som... Ja, og barnevern i Norge er jo veldig strengt. De sier så, Barnevern er Jonny, var ikke den sang? Jo, hvem av da? Fyller 100 år. Det var CC Cowboys. Ja, nettopp. Jeg er klar med debatt. Kan ikke du ta en påstand, Bjørte? Så kommer vi fra Kyrre. Hei, Kyrre. Jo bedre noe smaker, jo farligere er det for kroppen. Kjør debatt. Oi, sant. Den har jeg ikke tenkt så mye på, men jo bedre noe smaker, ja vel. Biff, for eksempel, skal jo ikke være så bra for magen. Nei, og carbonara er jo ikke så sunt. Men så er det jo også litt, det kan jo være gjenstand for debatt, at en liten biff er ikke så veldig farlig. Det kan faktisk være veldig bra for deg, men 100.000 biffer er ikke bra for deg. 100.000 carbonara er ikke bra for deg, men en liten carbonara kan være bra for deg. 100.000 gulrøtter er ikke bra for deg, men en liten gulrot er absolutt bra for deg. Ja. Men jeg bare tenker sånn... Kult at du tok med gulrøttene for deg. Ja, det var... Men tenk deg, man kan jo få gulrotforgiftning også, faktisk. Ja, men spiser man for mye gulrøtter, så kan man også bli litt sånn gul-oransje i huden. Ja, men det er jo et ideal i samfunnet i dag, det å være gul-oransje i huden. Se på Exxon Beach Paradise Hotel, bloggerskene. Hvorfor spiser ikke de med gulrøtter? De spiser masse gulrøtter på grunn av
beta-karotens heldige virkning som gjør at du skal få en finere tann, at det hjelper til tann. Hvorfor heter det beta-karoten? Det blir ikke hette gullot-karoten, altså. Nei, karoten, karot. Ja, karot, ikke sant? Den har til og med fått navnet fra det. Det som er veldig godt, det er jo godere det er, bedre det er, jo verre er det for deg. Ja, men det er det. Altså, potetgul er jo noe av det beste som finnes. Ja, og dipp. Og dipp. Ja, også kjempegodt, sa jeg. Ikke separat. Nei, hver for seg, helt, eller jeg synes jo potetgul klarer seg separat. Dippen er helt hjelpeløs. Ja, altså, dippen er helt avhengig av potetgul. Ja, ja, ja. Det har kommet en ny igjen. Jeg tror det var morut som en sånn potetgul med stekt i olivenolje eller noe sånt greier som er, altså. Det er litt for små poser, faktisk. Snakker om chips nå, eller dipp? Jeg snakker om chips. Vi snakker egentlig om dipp, Steiner. Ja, ok, jeg synes du har snakket om begge deler. Ja, vi gjør det, absolutt. Men hva slags forhold har du til dipp? Jeg bruker aldri dipp. Aldri dipp. Hæ? Er det fordi du ikke liker rømme? Nei, rømme liker jeg, men at jeg synes ikke... Hvorfor dipper du ikke potetgul i rømme, da? Nei, jeg synes det bare er søl, det blir søl og... Søl? Hvorfor blir det søl? Drypper rømme på buksa mi og sånne ting. Ja, du må ikke piske rømmen før du... Det beste er jo bare å åpne rømmen, ta av den folien på toppen, og så ikke røre, bare ha... Selvfølgelig må du lage dipp, så må du røre, men hvis du bare gjør rømme, så bare har du den fast klumpen. Jeg må bare si det. Det er noe sånn krydderaktig greie som du skal dippe i. Jo da. Men det, du må huske på at du må vende det inn, ellers så får du veldig sølete rømme, og kanskje det er det som du har brent deg på, da får du sølete rømme, rett og slett, og det er ikke noe godt med dipp i det hele tatt. Jeg ser ikke bort fra det, at det er det jeg har gjort. Men dipp altså, dip i bøtter og spann er heller ikke sunt for deg, og det er veldig godt. Nei, men det som jeg sier, dipp i mini-bøtter og spann er jo sunt for deg. Det er, altså, det er ikke sånn at dipp er farlig i seg selv. Nei, det er kanskje mye salt, jeg vet da faen, og det er mye fett i rømmen og sånt, men det er jo ikke farlig det. Så jeg er ikke enig i påstanden, faktisk, men noen ting tåler man, har man kanskje bedre av enn andre ting i store mengder. Ja, det setter jeg også to strekker. Men som jeg lærte i kjemien, eller biologien, eller var det fysikken på skolen, eller så var det... Eller store, eller norsk. Samfunnsfag, eller EDB-valgfag. Ja, eller mopedlappen. Eller rettslære kan det ha vært. Det er mange fag der ute. Eller maskinskriving som vi hadde. For du er jo stenograf, du vet det. Ja, det er egentlig. Det er derfor du bruker to fingre. Når du skriver i et og alt så bruker jeg to fingre. Noen ganger i begynnelsen da jeg møtte deg trodde du var lege, siden du skrev på dataen. Det jeg skulle si, det har jeg glemt. Ja, nei, men jeg støtter ikke påstanden 100%. Det er ikke en sånn der kan vi sette et sant stempel på. Nei. Men det er noe i det i hvert fall, synes jeg. Ja. Tar vi neste? Det er noe i det her. Det er noe i det. Tore, har du lyst til å ta neste? Ja, jeg skal ta en som er sendt inn av San Håposan. Hei, Samposan. Oh, ja, okay, hei, Samposan. Han heter egentlig Krist Morten Jarnæs. Krist? Det er en god dag for Jesus meg i dag. Jesus Krist Morten Jarnæs. Krist Morten Jarnæs heter han egentlig. Han sender inn følgende påstand. Lan Marie Nguyen Berg er gravid, som er miljø- og samferdselsbyråd i Oslo, for de som ikke kjenner henne utenfor Ring 3. Sånn hei, Lan og Eivind. Hei, gratulerer med barn. Og så sier han, for å oppfylle sin del av klimaavtalen, bør hun sykle til fødestua. Kjør debatt, og hvis jeg skal innlede kjapt der, så må jeg si at litt av grunnen til at man tar noen grep for å hjelpe klima, det er for at man skal kunne gjøre noe annet, for det vi diskuterte her når vi fikk den innsendelsen, hun burde jo ikke få barn i det hele tatt siden hun er så opptatt av klima, men både hun og Eivind har jo gjort så mye bra for klima, er det noen som skal få barn, så er det de. Ja, det er derfor jeg spiser biff hver dag fordi jeg kjører elbil til dagen. Ja, selvfølgelig. Men det er jo en klimakvote jeg har kjøpt meg. Ja, men jeg kan også spise biff hver dag, men dropper for barn. Ja, ikke sant? Du kan spise biff og holde på. Du er jo du er den mest klimavennlige av alle her. Ja, det vil jeg tro. Ja, altså, heldigvis for deg. Ja, takk, vi ser jo det. Ja, og sånn sett så har jo du tatt de valgene i ditt liv også, og ikke får barn. Og, ja. Men du har da også ikke tre forskjellige søppelbøtter som du sorterer søppelen i, men du har én. Jeg trekker tilbake alt, jeg har vært så negativ når jeg sier sånn syrlig sånn, ja, ingen skarv i din planet, men du er jo faktisk den som gjør mest for planeten vår. For du redder jo våre barn, er jo sannsynligvis det du gjør. Du er, ved å ikke få barn, redder våre barn. Du redder Lans barn, du redder Eivinds barn, som er samme barn forhåpentligvis. Ja, i hvert fall det første. Ja. Eller vet du ikke hva Lan har drevet med. Nei, det virker sånn når jeg har sett bilder av Lan i denne graviditeten, så ser hun akkurat et skjevt smil som kan antyde at det ikke er Eivind som er faren. Nei, det er et helmaks smil. Altså, er det noen han er god på, så er det helmaks smil. Vet du hva? Jeg har blitt skikkelig glad i Lan. Har du blitt så glad i Lan? Jeg synes Eivind er over det. Ja, men skal jo ikke begjære sin neste... Jeg begjærer ingen her. Kunne du begjært Lan?
Jeg har ikke reflektert over det, men jeg kunne nok sikkert altså, hvis hun er hyggelig og sånn, så kunne jeg kanskje begjert henne. Ja, hvis hun bodde i samme oppgang som jeg på Torshov, så kunne jeg nok ha begjert, men det er akkurat naboens kone du ikke skal begjære. Nettopp, ja, nettopp. Så, mm. Åh, det er komisk kristendom. Men du snakker litt mot deg selv. Så lenge, hvis du hadde bodd i oppgangen, så kunne du begjert henne, men du skal ikke begjære. Da er du nabo. Ja. Du skal ikke begjære din nestes hustru. Nettopp, hennes, så du kan begjære henne nå, for hun bor ikke i oppgangen din. Ja, det kan gjøre. Ja, nettopp, sånn, ja. Nei, så jeg synes hun har kjøpt de kvotene hun trenger for å få et barn, rett og slett. Ja. Flott, og det skal man tenke på. Altså, det skal gå i balanse til slutt. Og det tror jeg forhåpentligvis Eivind og Land har tenkt på. Ja. Altså, tok jo bryllupsreisen til Barcelona via tog. Det er klart de skal få masse barn. Ja, noen ganger, hvis jeg for eksempel må fly et sted, så hender det at jeg tar liv av et av barna mine, bare for å veie opp. Nå skal jeg til Florida. Vet du hva, vi dreper den yngste ungen. Ja, det er ja, nok i det. Ja, det var stygt. Men, det var veldig sykt. Det var litt komisk også, morsomt sett. Ja, først og fremst komisk. Det er mest på andre plass, stygt. Men det er jo deilig i Florida også, da. Ja, det er deilig, ja. Det er verdt det. Vi tar en til her, og den er fra... Dævende må jeg finne den. Her skal vi se. Nei, det var den med Lan igjen, ja. Den har jeg tatt også. Jo, her er Frode Pedersen som har sendt inn en e-post. Hei, Frode. Hils Elisabeth. Og, jeg liker ikke å blande prosjektet på den måten, så la oss holde dette rett. Mannen som portretteres i side om side er en egen person som har sendt inn en e-post til oss. Det må jo gå an. Ja, nei, jeg liker ikke å blande prosjekter og produksjonsnummer for å si det på den måten. Men det er ikke, glem det. Nå later vi som om det er en virkelig verden, ikke sant? Okay, Frode Pedersen, vi bruker å si at du spiller han, har sendt en e-post til oss, han skriver her kanal... Jeg trodde side om side var dokumentar. Du trodde det? Ja, det var en virkelig verden. Det der er gjøn. kanalbokser slash dekodere er tidstyver. Kjørdebatt. Ja, yes. Og det er fra O-fagsboka i 1984. Nei, altså jeg har fortsatt kanalboks og dekoder hjemme. Ja, men det er utrolig så fort de blir gamle. Jeg mener, jeg må trykke på kanalboksen min, så trenger jeg i hvert fall 30 sekunder før han er på plass. Det er altså, tenk deg hvor mange 30 sekunder som samler seg opp i løpet av et år. Ja, ja. Hvor mange, ja. Hæ? Hvor mange det er? Ja, hvor mange det er? 30 ganger 365. Ja, det er sant. Det er sant. Ja, og så deler du på to for å få antall minutter, ja, og så deler du det på 60 igjen. Så får du antall timer. Er det riktig? Det er så enkelt. 24 så får du antall døgn. Er du så god i matte? Jeg er ok akkurat i sånne tidsgreier. Du ser ikke ut som en fyr som er god i matte, forstår du? Nei, men jeg overrasker. Er det jeg overrasker. Ja, ja. Men vi har til og med vært sånn, ja, nå har vi fått en ny kanalboks, du må komme og hente en på Get. Ja, så må du dra. Come and get it. Ja, come and get it. Du må kjøre, eller sende det i posten. Må ikke kjøre. Posten. Ja, du kan sende det i posten, men det driver ikke jeg med. Jeg kjører innom Get. Altså, her står du i kø, trekker lapp, sånn, jeg skal bytte dekoderen her. Åja, det har ikke kommet inn, og vi sender Getbox 2. Ja, men Kanal Digital også driver reklamere det med en ny boks, men greiene til det er jo bare det samme som Apple TV, at det er liksom forskjellige apper og Netflix og kommer deg rett. Ja, du trenger ikke. Altså, Apple TV har jo funnet ut det beste. Jeg trenger jo ikke noe boks lenger. Nei. Det som er veldig bra med min leverandør er at, for den heter jo alltid boks, men hvis jeg sier... Da får du alt, liksom. Ja, de sier det. Ja. Men det eneste jeg ikke får er hvor jeg skal ringe for å få hjelp. Fordi jeg sier sånn, ja, hvilken leverandør du har? Alltid boks. Ja, da må du ringe Viken Fiber. Ja, hvorfor heter det? Hva faen er det for noe? Ikke si Viken Fiber. Slutt å blande Viken Fiber, det har jo ikke noe med alltid boks. Nei, det er en tidstyv. Det er vel bare en drittyv. En drittyv, ja. En møkkatyv. Tids og dritt. Ok, vi tar en låt. Nye påstander kommer inn til oss. Det er veldig hyggelig å se. Her er krøllalfa.nrk.no. Dette er Ida Jenshus og Love You A Little Less her i radioresepsjonen. Dette er radioresepsjonen. NRK P13. Ida Jenshus med hennes nydelige Love You A Little Less, og det er ikke noe særlig koselig melding å få en sen søndag ettermiddag. Da passer det dårlig, for da begynner liksom uka, da begynner hverdagen, da trenger man kjærligheten i bånd. Jeg elsker deg bittelitt grann mindre. Ok, ja, men kult det. Ja, men kult det, for jeg skal ha sending på mandag, så ja, det blir lett å ha godt humør da. Ja, det er vanskelig også med, når man sier at man elsker deg mindre, så er det også starten på en nedgang også. Det er det som er det verste med det, at det går litt ned og opp igjen, det er greit, men du vet jo ikke hvilken retning det tar. Nei, jeg ble deppet av den låta der, Ida Jenshus, men kanskje meningen. Altså, alt skal ikke være sånn som mormoren vi pleide å si. Altså, en sang skal få til å føle
gjøre deg blid og glad. Da tenkte jeg, jeg hører på Pantera, blir jeg blid og glad av det? Jeg blir ikke blid og glad av det, jeg blir sint av det, men det er også en god følelse. Men, men så blir du også forberedt på å legge i bakken en eventuell innbrudstyv. Det er det beste med Pantera, synes jeg. Derfor man alltid hører på Pantera før man legger seg. Ja. For da er man pumpet opp til å ta innbrudstyven. Det beste hadde vært hvis man kunne, la oss si, hvis innbrudstyven kommer inn i et rom, og så var det mulig å sette på musikk som gjorde at han ikke fikk forhøyet adrenalinnivå, som for eksempel Celine Dion eller sånt noe. Ja. Mens i rommet du er i, så setter du på Pantera veldig høyt. Så vil du klare å vinne da en nevekamp. For du kunne aldri satt på Ida Jenshus Love You A Little Less til innbrudstyr. Han har jo ikke blitt nedstemt av det. Nei, det tror jeg ikke. Han rekker ikke å følge med på teksten og sånne ting. Det er melodien som er viktig her. Kanskje du kan projisere teksten på en hvit vegg eller noe sånt, sånn at han sier... Nei, krevende øvelse. Vi kan bedre enn dette. Vi kan bedre enn dette. Og vi driver på med kjørdebattspalten vår. Og Tore, du har en klar, du? La meg ta noe litt funny som har kommet inn her. For nå har jeg Vi sier ikke funny her, vi skjønner det. Ja, men jeg sa det jo ikke i hele perioden fra 2006 til 2014, hvor det var så populært. Da alle gjorde det, men nå har jeg begynt å si funny. Okay. Fordi jeg kommer litt senere i veien. Sånn, etternøler kommer du senere. Etternøler. Jeg kommer litt senere, hvis jeg får den opp. Senere en planlagt, da. Det er en innsendelse fra Lisa. Hei, Lisa. Hei, Lisa. Lisa Aisato faktisk, den dyktige illustratøren. Jo. Oi, hun har jo kjempesuksess om dagen med den nye boken sin, den juleboken. Ja, hun lagde en egen julebok. Ja, så kommer det til å bli, bli millionær. Og så har hun tegnet boka til Linn Skåber også. Ja, det kan ikke sikkert bli millionær av den, men det kan jo hende at hun tjener noen grunke på det også. Tror du hun ikke tjener mer på boken til Linn Skåber? Den selger jo som... Nei, den juleboken tjener mye. Den har solgt i utlandet og sånn. Det er kort til å eksplodere. Hun trenger aldri å illustrere igjen. Nei. Hvis du skjønner. Men ikke stopp likevel. Nei, ikke stopp, for hun er kjempeflink. Men altså søsteren til Hadin Jai. Ja. Hvem vil du satt kjøpt aksjer i? Lisa Aisato? Lisa Aisato. Akkurat nå, i hvert fall, med den nyheten om at den juleboka selger som du hadde sikret det, helgardering, du. Eli satt og familien og... Jeg skal ta hennes innsending, som er som følger, men den krever litt bakgrunnsinformasjon, som vil komme etter påstanden har kommet. Påstanden er, det er bedre å hete Tybring-torsk enn Tybring-gjedde. Ikke gøy nok i utgangspunktet. Bra du driver og illustrerer, Lisa. Men det kommer en sak som er fra dagsavisen.no. Ja. Og der handler det om at Kristine byttet navn fra Tybring-Gjedde til Tybring-Torsk. Ville markere avstand, men ikke til onkel Kristian i FRP. Kristine Tybring-Torsk, det høres kjent ut, skriver Hanne-Sofie Fremstad her i Dagsavisen, men noe skurrer. Kristine er niesen til FRP-politiker Kristian Tybring-Gjedde og barnebarn av forretningsmannen Harald Tybring-Gjedde, som arvet angrofirma C. Tybring-Gjedde ASA. Men hun heter altså Tybring-Torsk. Bakgrunnen for navnebyttet, forklarer Kristine, er at uenigheter i forbindelse med et arveoppgjør. Så hun har byttet til torsk, men hun vil også kanskje mer enn noensinne bli knyttet til nettopp Gjedde-familien ved at hun har skiftet til torsk, fordi de skaper så mye virak. Ja, det gjør det. Hvorfor heter du torsk, du? Nei, jeg vil skape avstand til Gjedde. Ja, men det kan jo være at hun vil skape litt sånn politisk avstand også, ifra der Kristian står. Men er det så lang politisk avstand fra Gjedde til torsk? Altså, det er fortsatt i fiskefamilien. Nei, vært, altså, snakker ikke om fiskene. Det burde vært Tybring Hakkespett, for eksempel, eller Tybring Koala-bjørn. Ja, eller Tybring Bjørn. Ja, det er helt annet, kanskje ikke dyre del, men Tybring Pinne, for eksempel. Ja, da synes du selger deg billig hvis du bare kan, du må komme på noe bedre enn pinne. Men hvis du bare heter torsk, da, for jeg mener bare at Tybring hele tiden, det jeg tror hun gjør, at hun sikrer seg, hvis det på en måte skulle bli en uinteressant person, som hun alltid hadde til Tybring Edd å snakke om, hvorfor heter du Tybring? Eller så hadde hun fjernet Tybring og bare et torsk, hvis hun er torsk. Men kanskje det kalles et torsketybring? Ja, det er noe. Jeg kan bedre enn det. Jeg kan ikke gi deg for mye honnør for den, altså. Det er ikke årets humor. Nei. Men ja, jeg husker jo bare, jeg kom jo på altså, Tybring-Edde, at det var sånn sted man kunne dra og handle kontoret til sitt, som da ble binders etter hvert, og så ble det vel Staples, heter det vel kanskje nå? Ja, merkelig nok. Merkelig nok. Men det er Tybring som fremdeles eier det. Ok, Pippling, jeg vet ikke. Skulle vi tro det var angrofirma C. Tybring-Edde ASA, da? Så jeg mener at hun har bakdøren åpen for å komme tilbake til Gjedde-familien ved å beholde Tybring. Mm. Derfor synes jeg at Gjedde er bedre enn torsk i dette tilfellet. Ja. Jeg synes det er litt for morsomt, litt for interessant på en måte. Det er for mye kokett. Det er for spennende å skytte navn fra Tybring-Edde til Tybring-Torsk. Ja. Oppdrettslaks. Du synes det var morsomt? Det er jo litt jeg synes det var litt morsomt. Det er bedre enn ikke noe, men kanskje litt vel sånn fiffig da. Ja. Ja. Vi tar en ny en her, og der, ta en kjappen her. Det er Tupsi som har sendt denne her. Hei, Tupsi. Tupsi heter egentlig Ida. Ikke Jensus, men hun heter Ida. Et tonn
tonn med bly veier mer enn et tonn med fjær. Kjør debatt, Bjørte. Nei, det er jo bare tull. Dette er jo bare verdens eldste gåte. Ja, vi gikk ikke på den. Er det verdens eldste gåte? Ja, det tror jeg er verdens eldste gåte. Det må jo være noe med prostituerte. De prostituerte fortalte denne gåten hele tiden. Kan jeg ta en fra... Jeg har en ordentlig, liksom. Det er fra Ellen dette da. Det er flaut å gå med pose fra lavprisbutikker, eksempelvis Nille, Jula, Sparkjøp, Kjør debatt. Og jeg kan kjenne på det. Jeg kan kjenne på det. Jeg synes at det er problematisk i det posen blir slitt. At du bruker det som gympose etter at det har vært gympose. Ja, for vi har gym på onsdager her. Men mitt poeng er bare at når du kommer fra jula, det er ikke noe skamfullt å komme fra jula. Nei. Men det er skamfullt å bruke en julapose om igjen. Man skal ikke gå rundt med pose hvis ikke man er på vei hjem fra butikken uansett. Og det er en lov, en uskreven lov som du bryter stadig vekk, Bjørte. Ja. At du har disse bittesmå bokhandelposene dine som du har gjenstanden dine. Ja, bittesmå. På når du har fått et veldig raft bærenett av meg til bursdagen din, sammen med da to magnumflasker med champagne. Da. Ja, men jeg har ikke brukt bæreposer etter at jeg fikk det bærenett av deg. Nettopp. Jeg har bare fått plass til alt i lommene mine. Så, ja, for jeg liker jo travel light. Men jeg må si at jeg driter i hva slags poser jeg går i. Gjør du det? Ja, men det er superfett. Ingen kampradakt innstilling. Nei, men hvis vi skal på fest til noen folk og sånn, så bare stappe noen vin og øl i en bærepose, den som ligger øverst i altså, du tenker ikke på det. Ikke rett, men at jeg blir opptatt av utseendet ditt ellers, og du er så forfengelig at halve kunne vært nok. Ja, men at min kone er nok mer forfengelig, for at hun veldig ofte at hun stopper meg. Du går ikke med den posen med tequila i. Så det blir jo ikke noe tristere enn det. Så da sier hun, ta en finere pose, ta noe som kommer fra prinsesse, eller et eller annet sånt. Prinsesse! Vil du, hvis du skulle på slottsball, hvilken slags pose, eller vil du bruke pose da? Glassmagasin. Nei, da hadde jeg funnet frem en sånn gammel stresskoffert jeg har på loftet. Stresskoffert, du skal ha med tequila. Det er vipper humor over igjen. Det blir liksom helt koko, liksom. Ja. Nei, men ja, ok. Hva ville du hatt tingene dine hvis du skulle på slottsball? Helt, nei, men det er spørsmål hva slags ting jeg skal ha med på slottsball. Du skal ha med deg en liten gave til Sonja, og så skal du ha med deg en flaske tequila og litt champagne. Nei, shit. Da måtte jeg ta bærenet til jeg har fått av steiner, da. Og så kunne du tatt med en strålende spesiell anledning. Nei, det gjør. Ja, nei, jeg tidligere så ville jeg nok kanskje ikke gått med en Nille-pose som bærenett. Nå ringer det noen på telefonen, Mjørten. Nei, men jeg har hvis du legger den ned, så ofte, blir den ikke en tyv. Ja, det er ikke sant. En det er en tidstyv du tenker tidstyv, på, kanskje. Tenker på, ja. Nei, Nille har jo, Nille-posen er jo gul og svart skrivet, ganske kul design. Men alle vet jo at det er en møkkabutikk der du ikke trenger noen ting. Samtidig så de kan ha sånne papptallerken og plastbestikk og litt sånne ting hvis du skal på tur. De aller fleste vil anerkjenne at du har vært på Nille og kjøpt papptallerkener, fordi det er det mest fornuftige valget, for det er ikke å bruke mer penger på papptallerkener. Det er ikke sånn at det er så store kvalitetsforskjeller når det kommer til sånn type bestikk. Nei, det er sant, det. Og det vil kanskje, jeg har ikke vært på slottet før, så kanskje jeg hadde tatt med meg noen plasttallerkener eller bestikk. Havebestikk selv. Ja. Ser du for at du kommer til å være på besøk på slottet noen gang? En gang, ja, jeg tror faktisk det. Vet du hva? Ja, det tror jeg jammer meg jo. At Bjørte kommer til å gjøre. Ja, det tror jeg. At det er sånn der, på grunn av din kamp for angst og panikk og sånn. Ikke for angst, men mot. Hva skal du ha på deg, bunad og dritt? Nei, jeg må kjøpe en ny dress eller noe sånt. Men det kongehuset skal vite da, er at hvis altså bare Bjørte blir invitert, og så kanskje du får sånn medalje og sånn. Det tror jeg faktisk du kan, er potensielt. Ja, du kan få det, ja. Det tror jeg også. Kult at du tror det selv. Ja. Men da skal du vite at da skaper kongehuset splid i vår redaksjon. For det er sånn, ja, der kommer han, ja. Han har fått humorpris, han har fått kongens fortjenestemedalje. Ja. Da plutselig så er du på vei ut av radioresepsjonen uten å liksom skjønne det selv, bare fordi... Ja, men da, men hvis de ringer til meg, så vil jeg jo sjekke med dere, er dere invitert, og hvis de ikke, så kommer jeg til å ringe opp til slottet igjen og si at, er det ok at de tar med Tore Steiner? Og, er det et jernkors med, så, til Steiner og Tore? Og, ja, for det er jernkorset du vil ha. Ja, det er det jeg vil ha. For din kamp mot angst og panikkanfall i Norge, gir vi deg den kongelige norske jernkorset. Men jeg har snakket litt negativt om kongehus og monarki og sånt, så jeg har jo ikke noe der å gjøre i det hele. Nei.
Det er sant, jeg fortjener det ikke. Jeg skjønner at jeg ikke fortjener det. Vi tar en til, vi. Tor, har du klart? Kjør debatt, eller nei, det var tema. Det kommer fra Paul her, han kaller seg for Stanislav Petrov. Hei, Stanislav. Ja. Bacon til frokost er oppskrytt. Kjør debatt. Ja, det er en snev av sannhet i det, faktisk. Ja, det er faktisk en snev av sannhet i det. Og det for det første så må jeg bare si at jeg foretrekker bacon til frokost. Ok, det som skjedde nå var at Gud vil ikke at du skal være på radio. Bjørtes mikrofon ventet seg fra han. Ja, ja, ja. Det er vanligvis så liker man ikke når ting vender seg mot meg. Kanskje ta en tyggis eller to. Kanskje, ja, det kan godt være. Jeg har hørt om det tidligere faktisk, at hvis man har jobbet for lenge i radio, så vil utstyret, altså kroppen vil støte det fra seg. Støte fra seg, ja. Det var jeg inne på der nå. Men det som skulle si var at jeg er ikke så glad i bacon veldig tidlig på morgenen, men et par timer ut på formiddagen, en sen frokost, en litt hangover frokost, eller lunsj, da er det fantastisk med bacon. Ja. Men jeg spiser faktisk bacon til frokost i dag. I dag? I dag! Baconost gjelder ikke. Nei, det er bacon. Greven er at jeg kjøper vanligvis til frokost, så kjøper jeg enten to knekkebrød med... Hvor kjøper du dette? Oppe i kantina, ja. I kantina på jobb. Ja, faen, du kjøpte jo den helt spesielle frokosten i dag. Ja, det mener jeg. Det kom inn på noe. Jeg var ikke der, på grunn av familien, AS og så videre. Nei, for vanligvis så kjøper jeg to knekkebrød, enten med leverpostei eller med gulost og appelsinmarmelade. Men i flere måneder, faktisk år vil jeg si, så har jeg kommet på frokostbuffeten, og der står det av og til sånne små pannekaker, lapper med bacon over. Ja. Et sted mellom lapp og pannekaker er vel det? Ja, det er egentlig en veldig tjukk liten pannekake, eller en tjukk stor lapp da. Ja. Ja, blandet, det er jo en amerikansk pannekake. Ja, det er noe sånn, med bacon over. Mm. Og jeg har sett på dette så mange ganger, og tenkt, det er ikke noe sunt, men det ser forferdelig fristende ut. Mm. Og i dag sprakk jeg, og kjøpte dette her, og kom stolt ned til Tore. Ja, veldig stolt, jeg hadde sett det så greit. Ja, det så kjempe, så fantastisk. Du kryser med hane. Ja. Bacon smakte helt fantastisk, men det greiene under, fy fader, for noe dritt. Lappen var noe dritt? Ja, det var ikke noe smak. Da, var det gammel lapp? Jeg kastet halve lappen. Spiste du sammen med baconet? Ja, jeg gjorde det. Jeg må bare si det at lapp er bedre enn pannekakke, bare så du er klar over det. Sånn, dette var sannsynligvis ikke lapp. Lapp er jo et strål. Altså svele, liksom. Ja, svele og lapp er akkurat som det, vet jeg ikke. Men, ja, jeg tror det er litt forskjellig, men det lapp og svele er mer i lignament av hverandre, synes jeg, enn dette som jeg spiste. Lapp er digg, ass. Ja, fy søren. Lapp er helt sinnssykt. Hva med rislapper, gutter? Jeg er ikke så glad i det. Liker ikke ris? Ikke kombinasjon med lapp. Har du prøvd det? Ja, ja, det har jeg. Du er ikke tydeligvis ikke så glad i ris, siden du alltid spiser sashimi når du skal spise den japanske. Du hater ris, du? Men ris hater? Nei, det synes jeg ikke, å dra det langt. Ja, for hat, for det er mer likgyldighet. Mislike sterkt. Ja, vi kan være med det, Nå må vi ta en pause. Ja, det gjør vi, ass. Det er nok deilig for lytterne. Kan bli mye babling også. Koker i hodet mitt, i hvert fall. Altså, fra meg egen babling, ikke på grunn av dere. Synes dere sier masse kule ting. Det er utrolig hyggelig å høre. Bare hyggelig. Dette er Florian Sender Machine, Shake It Out. Radioresepsjon NRK P13. Aisato, hvis dere snakker om dette, vet jeg at Lisa Aisato blir glad for. For vi satt nå, altså under sangen her, Company Inc. med låta Crew, og sa bare... Fader, Lisa Aisato er flink til å tegne, ass. Ja, fy søren. Hun burde fortsette med tegninger. Ja, det vil hun. Ja, det kommer hun ikke til å slutte med. Jeg håper hun selger godt i utlandet. Det er viktig å selge i utlandet, for i Norge er ikke så mye å hente. Det er ikke noe å hente i Norge, ass. Jeg burde selge sjukt mye der. Nesbøl, Jo Nesbøl. Det er kona driver og ser på den. Lisa Aisato har jo animert en sånn liten film. Nei, hun ikke kan animere en film, men hun må tegne masse tegninger, da. Ja, du må jo det. Ja, du må lage 24 tegninger i sekundet, eller? Jeg vet ikke om det. Du kan hoppe over. Nei, du hopper over noen frames. En litt sånn kunstnerisk variant på det. Nei, men jeg ser faktisk på den Odd har et egg, som den filmen heter. Det er en animasjonsfilm. Så ser du faktisk at de har hoppet over en del frames. Ja, for det glir ikke akkurat sånn som de aller flotteste Disney-filmene. Nei, så jeg vet at da har hun jobbet hardt med det. Men ikke, kunne jo laget en tegning per frame da, så 24 frames. Det synes jeg, men nå vet jeg ikke hvor lang denne filmen er. Sånn 10 minutter. Nei, da kan du lage et bilde per frame, altså. Ja, men jeg lagt jo sånn animasjonsfilm før. Men da tok jeg bare en sånn tegneblokk, og så tegnte jeg helt nede i hjørnet på alle siden, og så var det litt forskjell på tegnet. Du ser på det som hopper opp og ned. En som hopper opp og ned, ja. Og så tar du, og så bare blar du fort ned i hjørnet. Sånn. Ja, du blar ikke. Nei, det blar ikke, men det fripper hjørnet. Du trenger ikke å tegne helt nede i hjørnet, bare så vet du, for du får frippe den selv om den ikke er helt nede i hjørnet. Ja, men det må være en stram blokk i så fall. Ja, det må være en super stram blokk.
lage, hvis, lage sin egen porno på den måten, altså man tegner to stykker som ligger med hverandre, ja, og ser man får ereksjon, inn og ut, eller eventuelt en ereksjon som, ja, kanskje det er noe vi kan gjøre i neste sesong i stedet for erotisk novellekonkurranse, hvem som klarer å lage den beste animerte porno, ja, på sånn måte, ja, som men, kan tenne, ja, de andre. Men da kan du ikke holde på å sysle med tre minutter uten at det skjer noe sånn som, ja, i dine erotiske noveller, for da tror du må gå rett på sak, eller så må du ha en vanvittig tynn tegneblokk, tjukk tegneblokk, tjukk, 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 tjukk tegneblokk, tjukk, jeg blander tynn, tjukk, tjukk. Det er litt spennende, ja. Tror du vi, altså, jeg, nå kommer jeg på hun, hun vakre i Karsten og Petra bøkene hun, er det ingen jobb, vakre i Karsten og Petra bøkene? Jo, har du lest i bildebøkene? Prøver å la være. Ja, jeg også prøver å la være, men det er en som jobber i barnehagen til Karsten og Petra. Oi, som er altså så er en av de peneste jeg har sett. Altså i filmen eller i, nei, boka? Nei, sa jeg filmen? Nei, i boka er jo bare sånn tegnet. Ja, men hun er veldig pen. Hæ, men det er jo sånne runde, vanlige, sånne aseksuelle mennesker, nei, som har tegnet. Ikke hun som jobber i barnehagen til Karsten og Petra. Det er altså Randi. Dette må du google opp for at det er Randi du snakker om. Jeg husker ikke hva han heter. Randi jobber jo i barnehagen til Karsten og Petra. Jeg vet ikke hva han heter. Hun er ikke noe fin i det hele tatt. Hun har langt, sånn mørkebrunt, rødt, rødlig hår. Hun blir med Karsten når han havner på sykehus når han ramler fra huska. Og så bare, ja, hun blir med, jeg husker ikke hva hun heter. Hun blir med, det er flere bilder av henne som bare, å shit, hun er vakker, ass. Men sier, er det sant for du står av en sånn vanlig... Jeg sa at hun er vakker! Må du si at hun er vakker uten å få stå! Ja, men, eller, det skjønner jeg ikke. Det henger uløselig knyttet til hverandre, nei, stå og vakker, skjønner du? Men at det er en tegnt dame, at det er en tegnt dame, liksom. En tegnet dame, ja. Må du bruke Pixnode-begreper hele tiden? Så får jeg faktisk si noe. Tegnt, det er ikke noe som heter det. Tegnt. Ja. Og jeg trodde det var et stavangerbegrepp som var at det var sinnssykt tegnt dame. Åh, jeg skjønner. Nei, hun var tegnet. Hun altså. Tegnet. Men det er veldig vakker, så prøv å finne bilder av det. Ja, det var helt, altså, helt sånn, hver gang jeg leser det, så tenker jeg, får ikke stå når jeg ligger og leser den for sønnen min. Jeg synes han bare, jeg tror til og med har sagt til Tore, se på pen hun der, da. Ja. Tenk ut så hadde klart å lage så bra tegning at du fikk stå, ja, mens du leste det. Ja, men det er det jeg tenker på, da, for de som har tegnet Karsten og Petra-bøkene er jo flinke til å tegne, og kunne spesialbestilt, liksom, vet du hva? Jeg vil gjerne at hun som jobber i barnehagen til Karsten og Petra skal være med i noe litt mer sånn 18-årsgrense-ting. Jeg tror nok jeg har fått noen andre illustrasjoner. Jeg har kjøpt en dårligere batch enn deg, for det er ikke noe... Nei, hun er kjempepen, liksom. Jeg vet ikke hva han heter, men jeg skal prøve å finne bilder av henne. Nei, altså, ja, jeg blir blown away, altså. Er det sant? Det er så flott. En av de vakreste du har sett. I hvert fall tegnet. Jeg tror Lisa sa at hun klarer å tegne en vakrere person. Ja, det tror jeg faktisk. Ja, det er hun. Ja, det er bare skulle hatt en showdown mellom tegneren, men det er liksom sånn, tegneren i Karsten og Petra har liksom truffet en nerve hos meg, og sånn, akkurat det der likte jeg godt. Ja, jeg skulle prøve, det var artig å se hva slags porno Lisa sa at hun kunne klart å hoste opp sånn. Ja, men det trenger ikke være porno, men det kan bare være, det kan være en nakne folk, ja. Det er det samme som erotikk for meg. Ja, det er det samme for meg. Så lenge du ikke sitter på porno. Nei, så lenge du ikke sitter på do bæsje, for eksempel, for da blir det hende at alle de som er flinke til å tegne har en sånn bunke nederste skuff som er låst igjen. At det er masse, alle karakterene er tegnet som er i de verste posisjoner. Klart, jeg sa at du har det. Eller i hvert fall jeg har gjort. Jeg er ikke god nok til å tegne. Vi skal ta den siste runde med kjørdebatt etter Manic Street Preachers. Sammen med Nina Persson, Your Love Alone is not enough. Du hører NRK P13. Det var Manic Street Preachers sammen med Nina Persson fra The Cardigans. Dette er Your Love Alone is not enough her, resepsjon på NRK P13. Vi fant Randi fra Karsten og Petra. Det var Randi. Ja. Det var henne, men altså, ja. Snakker da om bøkene, og vi fant et bilde. Vi fant ikke det fineste bildet av Randi. Men det er en slags rødtopp, litt sånn vill, med krøllete, brunrødt hår. Hun minner litt om den norske skuespilleren som heter Janne Heltberg. Ja, litt sånn samme type der. Litt sånn vill og høstlig stil. Vill og høstlig stil, ja. Jeg sier nei, ja. Hvorfor ikke? Hun er rødbrun hund. Ja, hun er rødbrunt hår, men det er ikke bare det rødbrune håret som på en måte gjør det for meg. Nei, men ville du ikke heller ha kastet Janne Heltberg enn hun som fikk Randi sin rolle i, hvis man skal være tro mot bøkene, da? Kanskje Janne Heltberg ligner mer, det kan godt hende. På karakteren i boken, ja. Hun gjør det, hun er jo clean lik. Hun er ikke clean lik. Jeg synes det var det første jeg tenkte på. Ja, bra tenkt, Bjørn. Ja, men så bra da. Så bra for meg i hvert fall. Og meg. Ja, og Tore, ja. For meg er det liksom, ja. Men vi skal ta en runde til med kjørdebatt. Jeg kan ta en innsendelse her. Gjør det, Tore. Den kommer fra en som kaller seg for Nico. Hei, Nico! Og han er konseptartist, illustrator og instructor. Det er liksom titlen hans. Han skriver, brune sko får deg til å virke gammel. Mm. Og her vil jeg først snakke om de som går i dress med brune sko. Ikke mørkebrune sko, men litt lysere brune sko. Mm. De som gjør det, for eksempel hvis du har en blådress med litt lyse brune sko, så synes jeg ofte det ser ut som om det er ikke vanlig at du går i dress
dress. Ja. Du er ikke en fyr som er vant til å gå i dress. Det ser ikke ut som han jobber som advokat og går med dress hver dag. Det ser ut som du har pyntet deg. Ja, du har handlet dress en gang, og det er den dressen du har, og det er de skoene du har. Kanskje du angrer litt på at de ble så lyse som de ble de skoene. Er det meg du sikter nå? Ja, overhovedet. Har du lysebrune sko? Ikke lysebrune, men de er brune, ja. Ja, de er ikke mørkebrune som man tror at de er svarte. Du ser at det er brune sko, brunt belte, litt blå dress, litt lysblå, ikke lyseblå dress. Du er helt ny i karaten, altså. Du har fått brun belte. Ny i karaten. Men for jeg har brune sånne som, jeg vet ikke hva det heter, sånn skoletter eller støvletter, sånn som uten knytting. Men som noe høyere på ankelen. Ja. Har du det til dressen din? Nei, aldri til dressen. Hvorfor har du ikke det til dressen? Nei, det kan nok brukes, men jeg tror ikke det ser så kult ut. Det er ikke så fint når dressbuksa legger seg opp på den høye skoletten. Nei, det er sant. Da blir det ustilig plutselig. Det er sånn at det er snowyoggers og dress. Ja. Jo da, det kan jeg være enig i. Men jeg er enig også da, hvis du går vekk fra dette med dress og har vanlige klær, at brune sko kan gi noe eldepreg. Jeg har gått med brune sko ganske, like jo med brune sko. Jeg har til og med kjøpt noen nye brune sko, men jeg er ikke noe... Altså. Men du virker litt eldre og modenere nå, Steiner. Man virker jo definitivt mer moden når man går med brune sko, og det har vel noe med å gjøre at brune sko ofte korrelerer med sko som er litt finere enn for eksempel svarte, eller kanskje ikke svarte da, men hvite sko er veldig sjelden. Veldig men jeg har jo også brune skinnletter, eller... Du har brune skinnletter? Støvletter, er det noen som kaller det? Ja. Til og med på menn. Men jeg har aldri tenkt på det. Jeg er ikke enig i den påstanden, da, kan du si. Nei, jeg skjønner det. Jeg velger, for nettopp, særlig når det kommer til dress, så er jeg jo ikke en sånn fyr som jobber i dress. Jeg har ikke så mange dresser. Jeg kjøper dress hvert jubelår. Og da kjøper jeg også sko, og da velger jeg å kjøpe så diskret sko som mulig, og det blir ofte de svarte. For da slipper jeg å gå i denne brunhetsfellen. Det er fordi du har en veldig morsom og interessant dress, som for eksempel den hvite dressen du kjøpte for noen år siden, Tore. Ja, morsom. Ja, så var det sånn der, for når skal du bruke den hvite dressen igjen? Jeg fikk jo brukt den i noe sånn radioresepsjonssammenheng, men det var jo ikke sånn at jeg kunne gå på fest med hvite dress. Nei, altså, for der kommer han som elsker masse oppmerksomhet og skiller seg ut. Ja. Der kommer Tore Sagen, han har på seg hvit dress i dag, og en rosa t-skjort inni. Ja, så det er litt Miami Vice-dress, synes jeg. Problemet var jo at jeg er jo ikke en fyr som ikke tar plass i sosiale sammenhenger fra før av, og da trenger jeg på en måte ikke forsterkningen fra en hvit dress. Nei. Det var det som var grunnen til at jeg ikke brukte. Men, så burde du hatt med også opprettede ærmer, så det så ut som var med min tøbs, liksom. Din tøbs, ja. Men er det ikke litt mye med svarte sko til hvit dress? Kunne ikke det være bra med brune sko til den dressen? Kanskje det. Akkurat når det kommer til sko på den hvite dressen, så hadde jeg ikke tatt noen valgene, i og med at jeg aldri gikk med den hvite dressen. Ja. Men jeg føler... Har du den fortsatt? Eller? Nei, jeg ga den til kostymen her i NRK. Oi, sånn. Fordi de mangler hvite dresser. Jeg har jo tatt noen dresser derfor også. Er du gæren? Nei, men jeg tenker bare noen ganger at jeg føler at vi egentlig i bunn og grunn så liker vi best å gå i joggesko, eller i lette sko, men så føler jeg at dere noen ganger, dere tør ikke å leve det helt ut, at dere går i litt sånn finere, brune sko kanskje til og med, eller noe sånt. Jeg er på joggesko nå. Jeg klarer ikke helt å finne min faste stil, så den blir litt schizofren. Det kan være finere brune sko en gang, og så er det joggesko nå. Jeg synes det er litt vanskelig. Nei, men jeg støtter ikke helt påstanden til innsenderen her. Nei, jeg kan ikke gjøre det, jeg heller. Jeg er enig, Steiner. Først fordi dere er så gamle. Vi setter punktum der, gjør vi ikke det? Tusen takk for alle gode innsendelser, og også de dårlige, og det får dere aldri vite hvem vi synes er dårlige. Men, og takk for invitasjonen til julekonsert Emil Solitangen i den... Hvilket dato var det? November. Nei, det er 2. desember, på Bjølsen. Jeg kommer ikke på grunn av familien. Men det er lyden som er Bjølsen, mens bilen er vel på Tåsten? Ja, eller er det omvendt? Jeg vet hva, jeg er litt usikker faktisk. Jeg vet ikke. Vi kommer ikke, Emil, men da fikk vi i hvert fall nevnt at Emil Solitangen har konsert 2. desember i Oslo Metodistkirke. Det var ordentlig. Kjøp alle bøkene til Lisa Esato og kom på alle konsertene til Emil Solitangen. Det er ikke siste ord, men før vi tar denne låta da. Dette er The Beths, You Wouldn't Like Me. Radioresepsjon NRK P13. The Beths, Beths, You Wouldn't Like Me, jeg er her. Tore, du ville gjerne si noe? Nei, det er ikke høres så veldig alvorlig ut. Jeg har kreft eller skal slutte eller noe sånt nå, men jeg skal hverken slutte eller ha fått kreft, som jeg vet om. Ja, men hadde du sluttet hvis du fikk kreft? Litt uti kanskje, men jeg hadde hatt noen sendinger med kreft. Jeg hadde litt redd i døde, tror jeg. Så lenge kunne, da. Jeg har ikke hatt sendinger fra sykehus og sånne ting, hatt med sånn sjal og scout og sånn. Nei, det jeg egentlig skulle si... Det er en luks på en måte at en av oss har kreft, for da blir det sånn at folk må høre på sympati. Ja, men det var jo ikke så lenge, da. Nei, da. Forhåpentligvis. Var det såpass alvorlig, ja?
Ja, vi får se da. Nei, det jeg skulle si var at i går så snakket vi om dette med kirkegården, ja. Om hvis man ikke betaler avgift, så må man ta harvelig opp alt og kaste stein og sånn. Ja. Og i dag tidlig fikk jeg melding fra sjefen i underholdningsavdelingen, Kristina Reskresar, ja. Som fortalte at gamle gravstener, de blir knust til pukk, eller brukes opp ned som heller på kirkegårdene. Oh, og grunnen til at hun vet dette var at de skulle knuse noen gravstener som tilhørte noen som hun kjente, mm. og det hadde hun ikke samvittighet til, så hun tok det pukket som det ble knust og brukte det på hytta. Riktig, ja. Ja. Men så blir pukket... De pukker det opp, ja, det er den fine steinen, så er det rart. Ja, for, ja. Men det var jo det de gjorde, Amon Goethe gjorde i konsentrasjonsleiren i Schindlers Liste. Ja, se der, ja. Ja, på vei ut for å legge heller, så la han jo masse gravsteiner. Ja, og det var ikke ja. Han, men han la det kanskje med teksten opp, for det ja, det, jeg tror litt, det. Han er litt mer ufin ja, det, enn sjefen. Ja, han var ikke noen kul fyr. Nei, det er sånn at jeg ville ha, i stedet for å lage pukka, at jeg lager heller på hytta av folk jeg kjenner som er død, men det har jo ikke så mange jeg kjenner som er død som jeg kunne lage heller av. Ja, men det kom etter hvert, det steiner. Ja, nettopp, ja. Nei, så blir det noen krangle. Hvem er det som skal få Bjarte sin gravstein? Nei, uff, det var mørkt. Nei, det var helt fint, det var helt fint det. Jeg likte ikke, unnskyld. Sånn galgenhumor er man nødt til å ha i samfunnet i dag for å overleve. Nei, man må ikke det. Men vi får takke for oss for i dag. Vi er tilbake igjen i morgen, da blir det bedre. Da blir det enda bedre. Da blir det bra. Og takk for alle som har hørt på i dag, og til alle som laster ned podcasten, selvfølgelig. En spesiell takk til dere, kanskje, for dere har gjort noe aktivt. Og takk for alle e-poster. Veldig hyggelig at dere er der ute. Og etter oss Selskapssjuk med Siri. Og hør på det, hun har gjester. Jeg er ikke så god gjester. Til å lese meg på hvilke gjester hun har. Men hun har gjester. Du er ikke gjester. Så god til å lese, rett og slett. Jeg er ok til å lese, faktisk. Ja, okay. Det er mest Karsten og Petra det går i. Ja, det er det om noen. Det er familien AS. Ja, det må bli siste ord for det blir passet så bra. Red Hot Chili Peppers, Roadtrippen runder av hos oss. Dette er, ja, som jeg sa, Red Hot Chili Peppers. Ha da! Radioresepsjon NRK P13.